Hjertelig velkommen til Popvit 2020. Dette den andre utgaven av litteraturfestivalen der vi feirer den populærvitenskapelige litteraturen. Jeg heter Eivind Torgersen og jeg sitter i programkomiteen. Aller helst så skulle jeg ønske velkommen til en fullsatt sal her på Realfagsbiblioteket. Men uansett hvor du ser dette fra, så skal du vite at du i løpet av de neste timene skal få velte deg i spennende, viktige, kanskje litt overraskende fortellinger og fakta fra vitenskapens vidunderlige verden. Takk. Vi skal i løpet av kvelden møte forfattere som engasjerer seg og som setter dagsorden i høyaktuelle temaer som klima, miljø og bevaring av truet natur. Og vi skal møte forfattere som kan gi oss kunnskap og lærdom i ting som aktuelle i tida nå. Sånn som statistikk... Koronakrisen har gitt oss et helt nytt forhold til statistikk. Vi skal snakke om tilfeldigheter og sannsynligheter. I det siste året har det vært store diskusjoner om bioteknologien, teknologiloven, og vi skal lære litt mer om hva det innebærer. Og vi skal avslutte med en ganske så morsom quiz. Men før vi kjører i gang, så vil jeg takke Realfagsbiblioteket, som stiller med utstyr, lokaler, teknikere i hopetall, og sørger for at vi kan ha denne festivalen her. Og så vil jeg takke Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening, NFFO. Og så vil jeg takke Det Matematisk-Naturvitenskapelige Fakultet ved UiO, som begge bidrar med støtte. Mellom hvert innslag så vil det bli en bitteliten pause mens vi flytter litt om på scenen her. Da kan du benytte anledningen til å ta en tur på do, eller sette over en ny kopp kaffe, eller fylle opp vinglaset. Eller du kan bare sitte der og se på, og i tilfelle noen snubler på vei opp eller ned fra scenen. Men la oss komme til saken, og vi kliner like godt til med kongen og dronninga av norsk popfit litteratur. Dag Hessen og Anne Sverdrup Tyggeson skal samtale her med min medarrangør Reidar Müller. Vær så god. Takk skal du ha. Du og jeg er innvevd i naturens flettverk, mye tettere enn du tror. Naturen, med sine mengder av små og lite synlige organismer, er det som holder deg oppe, som holder livet ditt sammen, selv i vårt moderne, urbane liv. Dette skriver Anne Sverdrup Tyggeson i hennes bok På naturens skuldre, en fantastisk populærvitenskapelig bok, en suksessrik bok, og så har vi også da Dag Hessen, skrevet Verden på vippepunktet, også en fabelaktig bok. Og jeg er så da heldig at vi skal nettopp prate om natur, disse 10 millioner artene som holder livet i gang. Og må jo begynne med deg, Anne. Det er et veldig teit spørsmål egentlig, men hvorfor er natur viktig? Nei, det er jo som du sa, det er hele livsveven er jo natur. Vi er en av 10 millioner arter. Disse 10 millioner artene er jo de som jobber på 24-7, pusler og rusler med sine små liv og produserer disse naturgodene som vi kan nyte godt av, som gir oss mat, rent drikkevann, regulerer temperaturen, sørger for at vannet holder seg der det skal være, resirkulerer det som er dødt i naturen, gir oss inspirasjon og naturopplevelse. Så alle disse tingene er jo prosesser som er et resultat av artenes liv, som har foregått siden lenge før vi reiste oss på to, og som vi kanskje langt på vei har tatt for gitt. Og det er det kanskje på tide at vi endrer litt på, da. Men kan du ikke ta noen eksempler på, ja, for eksempel medisin? Du nevner jo noen... Du har noen veldig gode eksempler på det i boka di. Ja, det er jo flere eksempler fra... Altså, de fleste av de medisiner vi bruker, kreftmedisiner, antibiotika og sånn, har jo et utgangspunkt i en naturlig organisme. Et eksempel er en kreftmedisin Taxol, som er hentet fra barlindtreet, ikke sant? Et tre som står på rødlista, også i Norge. Et annet eksempel er jo
dette stoffet som vi bruker for å sjekke om vaksiner fri for bakteriegifter, som vi altså henter fra dolkhaler, noen svære urdyr, havlevende urdyr, som ser ut omtrent som en middelstor steikepanne, og som altså har et babyblått blod, som har den unike egenskapen at det klumper seg når det kommer i kontakt med bakteriegifter. Og derfor man pålagt å teste alt av vaksiner, injeksjoner, proteser, pacemakere med dolkhaleblod før det tas i bruk. Så vi faktisk nå med covid-19-vaksinen, så kommer vi altså til å være avhengig av et dyr som har levd på kloden i 400 millioner år for at vi skal få trygge vaksiner. Mm. Og det ganske fascinerende, synes jeg. Mm. Men Dag, du nevnte at det var litt, ja, det var et paradoks at du var biolog, opptatt av natur, men sitter du veldig mye inne. Hva kan naturen hjelpe oss når det gjelder mer det mentale hygieniske? Jeg tror grunnen, altså ingen jo imot natur, og alle, ikke bare i Norge, men kanskje særlig i Norge, men mange andre steder også, sier at natur betyr mye, og selv det mest erklærte urbanist, hvis han eller hun skal framheve hva som best med byen, så ender det gjerne med parkene. Så det her behovet for det grønne, det stikker veldig dypt i oss. Og grunnen til at naturen likevel veldig ofte trekker de korteste strå, enten det villmarka der ute eller 100 meter skogen, så det fordi at vi ikke erkjenner at for det første naturen en begrenset ressurs, og vi erkjenner ikke, som Anne har forklart, den reelle verdien av natur. Også rent sånn mentalt. Altså grunnen til at sindige vestlendinger lenker seg i kamp mot vindmøller, ikke bare fordi, eller kanskje først og fremst fordi de frykter at dette skal gå ut over karbonlekkasje fra myrer eller fugleliv, men fordi det rammer landskapet de bor i og som de har et sterkt forhold til og som de nå føler truet. Så det masse, og dette ikke løs synsing, det masse solide empiriske studier som viser hvordan natur senker blodtrykk, senker stresshormon, gir en følelse av mening, livslykke, helt tatt livskvalitet. Så man kan si at det klart natur kurerer ikke alt, men det likevel en slags sånn stor bivirkningsfri gratis lykkepille. Mm. Ja, det det Shinrin Yoku som du skriver om i boka di, Anne. Altså det skogsluftbading. Ja. Det sunt, bra, det sunt. Senker blodtrykk og så videre. Ja, og det jo en av flere på en måte, prosesser som gjør at det å være ute i naturen bra for oss. Men jeg vet ikke om noen av dere så den lille snutten som lå på forskning.no i går om et studie fra barnehager, hvor de har lagd skogbunn i noen barnehager, hvor det i utgangspunktet var veldig lite natur på utearealene. Og så har de altså sett på hvordan immunforsvaret til de, eller hvordan bakteriefloraen i de ungene utvikler seg i en mer positiv retning i de barnehagene hvor de da får liksom nærkontakt med en etablert, en restaurert skogbunn i barnehagen. Og det jo en annen av de prosessene, nemlig det at å være i kontakt med jord, med natur, med arter tidlig i livet, jo med på å bygge opp immunforsvaret vårt. Og det dette som heter biodiversitetshelsehypotesen, som jo ganske godt dokumentert etter hvert, som viser at dette viktig for å booste immunforsvaret, og kan være med på å liksom hjelpe oss å bremse den oppsvingen i mange sykdommer som relatert til at immunforsvaret vårt ikke fungerer bra nok. Altså astma, allergi, MS, ja, diabetes 1, flere typer av sykdommer. Så vi har avlivet den der skogsangsten de hadde på 1800-tallet. Da var jo det å være i vill gammel skau var vel kanskje noe av det mest skremmende du kunne drive med, men Det er jo interessant hvordan vårt forhold til naturen har endret seg også kulturelt, ja. Da, for det som du sier før, hvis vi ser på kunst som 150 år gammel, så var jo fjellene avtegnet spisse og skumle og helt ut av proporsjoner. Skogen var mørk, naturen var et skremmende sted. Men i takt med at vi har fått herredømme over naturen, da, på godt og vondt, men etter hvert på vondt innser vi i stor grad, så blir naturen noe som vi ønsker å hegne om, men vi klarer ikke helt å gjøre det. Men det interessant det, men vi har jo en indre biodiversitet også som vi virkelig bør hegne om. Altså et moderne, sivilisert menneske i våre renslige, overhygieniske hjem har jo rundt 10% av den indre bakteriefloraen i forhold til de som lever i kontakt med naturen.
Så jeg så en som hadde et foredrag om dette, og så viste han et lite barnehagebarn da, som satt og stappet jord i munnen, sånn som små barn ofte gjør, og mente at dette var en naturlig refleks hos barna. Jeg husker titlen på bildet var «Deilig er jorden». Ja. Nei, men det vi også, det dere har snakket mye om det siste rundt omkring, det er jo det med tap av natur, og det verserer jo veldig mye tall rundt omkring om dette, men du skriver jo, Dag, du har trekket jo fram noen eksempler som jeg synes var ganske skremmende, og det er jo det at for 100 år siden var det 200 000 løver i Afrika, og nå er det 20 000 igjen. På 1800-tallet var det 10 millioner elefanter, og nå er det rundt 350 000 igjen. Så det er jo en enorm nedgang. Det er jo sånne ikoniske dyr som vi, ja, som representerer noe for oss, men er det, hva er det som skjer egentlig? Dette bare fortsetter. Alle lamper lyser rødt, og vi fortsatt så bare forsvinner arter i rekordtempo. Ja, nei, altså dels er det jo fordi, og som disse nye rapportene, IPBES-rapporten og andre slår klart fast, at vi breier oss for mye. Dette har jo med vår livsstil å gjøre, altså hva vi spiser og hva vi forbruker, det koker jo ned til det, og det er jo ikke vond vilje, men så er det også sånn, altså akkurat som i Norge, så er det konflikt mellom husdyr og villedyr i Afrika, hvor de ville med å vike, og så har det selvfølgelig sånn troféjakt som absurd nok forekommer enda, med elfenben og nesehorn, og tro på at det har afrodisiske effekter, så du har en del sånne ting også. Men altså, det er ganske tankevekkende de tallene hvor du vet at i løpet av en dag så kan den menneskelige befolkningen i Afrika øke mer enn den totale summen av en del av disse ville dyrene som fortsatt finnes. Så mange av de er nok, ja, de er sterkt truet, ingen tvil om det. Nå har jo du vært mer en forkjempe for de litt mindre dyrene, Anne. Det er jo du er nesten blitt sånn rikskjendis, insektskjendis. Det også er jo, det er også urovekkende trend. Ja, nei, det er det absolutt, selv om vi vet jo mye mindre om insektene enn om de store dyrene. Det er jo, altså for det første så har vi kanskje bare beskrevet en femtedel av alle insektartene vi tror finnes på kloden, og av de vi har beskrevet så er det jo under 1% som er vurdert i forhold til rødlisting, altså hvor utrydningstrua de er. Sånn at de tallene for hvordan det går med insekter er jo veldig usikre, men det er ganske overveldende enighet blant alle som jobber med insekter om at selv om de studiene som har kommet ikke dekker alle regioner og alle typer av natur, så er det ingen tvil om at vi ser en til dels dramatisk nedadgående trend for mange insekter. Og da er det jo sånn at det er ikke sånn at alle arter går tilbake, og det er ikke på en måte det at arter utryddes som er hovedpoenget nødvendigvis heller. For det er jo sånn at alle disse individene som pusler og rusler med disse naturgodene som vi nyter godt av, det har jo å gjøre med hvor mange individer det er, og funksjonen, altså den økologiske funksjonen til en art, den slutter jo på en måte, den opphører lenge før det siste individet krabber i penalet, for å si det sånn. Sånn at det at det blir færre og færre insekter, betyr jo at det blir færre til å pollinere matplantene våre, færre til å resirkulere åtsel, planter og dyr som dør, færre til å rense liksom vannet i bekkene våre, hvor mange insektbarn bor, ikke sant? Så, og dessuten så er jo det med nedgang i antall individer nødvendigvis et skritt på veien mot en utrydding, sånn at vi skal kanskje ha litt mer fokus på det at bestander dør ut, eller at populasjoner blir mindre og mindre, enn bare ren artsutdøing. Og så har det mye å si hvilke arter som er til stede også, for de har litt ulike roller, og det vet vi mye om at for eksempel humleartene i Sverige, sammensetningen av dem er helt annerledes nå enn for 100 år siden. Og det har noen effekter i forhold til hvilke planter som blir pollinert godt. Men, ja. Så, ja. Nei, så det... Hvordan er det, hvor er status i Norge? Er det noe stor nedgang, eller, ja? Vi vet, vi har jo nettopp, eller vi er i ferd, håper vi, med å starte på en insektovervåking. Jeg er med på et pilotprosjekt som er inne i andre året sitt nå, som vi håper skal bli en mer fullskala insektovervåking i løpet av et år eller to.
Men det vi vet jo at det over 1000 insekter som står på rødlista, altså en lista over utrydningstrua og nær utrydningstrua arter. Og vi vet at det to hovedgrupper av dem, det de pollinerende insektene, altså blomsterbesøkerne, og så det de som lever i dødt trevirke i skogen. Og det jo ikke så rart, det jo da arter som knyttet til kulturlandskapet, jordbrukslandskapet og til skog. Og skog jo nesten 40% av Norges areal, og vi driver ganske intensivt skogbruk. En lite gammel skog. Det særdeles lite liksom, naturskogspreget, for ikke å snakke om urskogspreget skog igjen i landet. Knapt noe. Dag, du hadde en kommentar. Ja, nei, skal bare, altså, noe av det som jeg ønsker å få fram i boka mi jo at vi i dag har, selvfølgelig med god grunn, fokus på klima og CO2, men at kanskje det stjeler litt av oppmerksomheten fra disse problemene vi snakker om her, og de henger jo sammen. Altså, vi tenker gjerne at ok, nedstrøms klimaeffektene arter og økosystemer og blir skadeliden, og det jo riktig, men det også viktig å få fram hvor helt avgjørende det med intakte økosystemer nettopp for å opprettholde et gunstig klima, altså bare det faktum at halvparten av våre CO2-utslipp tas hånd om av økosystemer, så ha intakte skoger til ikke alt for surt og varmt hav og så videre, jo også ja, den suverent største økosystemtjeneste vi kan. Ja, for nå glemmer vi litt etap av areal. Det greit, man kan bare hogge ned skogen, og man kan bygge vindmøller, og så... Ja, eller det dette med at noen andre får ta vare på sin skog? Altså, Brasil får sannelig ta seg sammen og passe på skogen sin, mens her i Norge har vi gode grunner til å bygge ned. Og, igjen, denne troen på at det så uendelig mye vildmark der ute. Og det at vi kanskje glemmer å tenke på at naturkrisen og klimakrisen mye tettere koblet enn det kanskje framkommer i media ofte. Og det beste liksom, forsvaret vi kan bygge mot en klima, altså en varmere, våtere, villere natur og verden, det jo økosystemer som intakte og artsrike. For da har vi på en måte en her av arter som har litt ulike funksjoner. Noen klarer fint å pollinere når det blir våtere, noen klarer fint å pollinere når det blir varmere. Og har vi liksom alle de bitene med oss inn i fremtiden, så står vi mye sterkere rustet i møte med klimaendringene. Altså uten insekter, hvordan hadde det gått da med verdens matvareproduksjon? Det noen som klarer seg. Hvis du tenker deg, det jo heldigvis helt hypotetisk, det ville ikke kunne skje, men hvis du tenker deg at du våknet i morgen tidlig og alle insekter var borte, så ville det gått dårlig. Da ville ikke vi klart oss særlig lenge, rett og slett. Fordi insektene altså det jo ikke bare pollinering, men de jo også helt vesentlige for som mat, for fugl og fisk. Altså verdens fugl spiser hvert år en vekt av insekter som tilsvarer vekten av alle oss mennesker på kloden. Og det gir litt perspektiv. Da skjønner du at når insektene går tilbake, så det lett å se for seg at det får effekter som ringer i vann. Og det er bare fugl, så har du jo ferskvannsfisk og alle andre dyr. Og så det jo utrolig viktige som en slags vaktmester også, disse insektene, til å resirkulere næring. Og det jo helt basic for at dyr og planter som dør skal bli, liksom, at næringen i dem skal bli plukket fra hverandre, blandet inn i jorda, sånn at nytt liv kan vokse fram. Så vi trenger insektene, men insektene trenger vel kanskje ikke oss så veldig. Ja, vi trenger flått også da. Altså, for det første, flått ikke et insekt. Nei, det endelig godt det. Hjortlusflua da, enda bedre. Ja, hjortlusflua, den jo en del av den upopulære gruppa insekter, eller arter som parasitter og parasitoider, altså parasitter som dreper... verten sin, eller hjortlusflua gjør ikke det da, men mange insektparasitter ender jo med å gjøre det. Ja. Og vi synes jo ikke de så kule, men det jo et poeng at naturen jo ikke liksom laget for å tekkes oss. Naturen jo ikke snill og nusselig. Nestekjærlighet har aldri vært drivkraften for evolusjon. Og dermed så det jo sånn at disse parasittene viktige. For å holde på en måte hele den dynamiske balansen som naturen i gang. Enten vi liker dem eller ikke, så får vi heller bare ta hår i strikk og ta en lue på når vi går i skogen om høsten. Badehette, var det ikke det du hadde brukt? Jo, jeg har gått en hel høst på feltarbeid i skogen med svart badehette på huet for å liksom slippe å få så mye jordlusflur i året. Du fikk ingen kommentarer, folk nei, det var, ble ikke hentet inn. Nei, jeg gjorde ikke det. Det var langt ute i skaven i Aurskog-Høland, så det var ikke så mange andre der.
Men du skriver litt om, nå ble det mye Anna her i dag, det tåler du. Du skriver om økosorg, at du kan kjenne intens glede, og så kan plutselig en klo gripe deg. Ja. Hva legger du i det? Nei, altså det er jo noe med at, jeg tror det er noe av det som vi var inne på med liksom, hva natur gjør med oss, og hvorfor det er viktig å være i naturen, at at natur spiller på noen strenger i oss som på en måte er dypt der inne, som gjør at du føler på at du er en del av noe større enn deg selv, at du er en liten del i noe stort, en slags ærefrykt for hele livet. Og det å da være særlig i liksom et naturreservat, hvor det er få spor etter det moderne menneskelige aktivitet, og så plutselig komme på at dette her er det bare noen få prosent igjen av Norges skog som ser sånn ut, da kan jeg kjenne på den sorgen og tenke, guri malla, hva er det vi gjør liksom, med verden rundt oss? Dag, kjenner du noe på dette her? Ja, i høy grad, og både når du er i selve villmarka der ute og innser, som Anne sier, hvor lite det er igjen av det, men også i tap av nærnatur. Ikke sant? Den lykkelige barndommens lykkelige gate, eller den løkka du spilte på når det kommer opp en blokk der, 100 meter skogen som man lekte i som barn, eller egne barn har lekt i, plutselig så valser gravmaskinen over den, så får man en sånn, det er en tap av lokal identitet som jeg mener man ikke skal undervurdere. Så er det jo dette at det er jo ikke bare hva naturen er, det er kanskje like mye hva den ikke er. For naturen er jo en av de få arenaer hvor vi ikke løper på tredemøllekappløp og følger med klokka og kanskje til og med kan la mobilen ligge litt. Så det er en sånn arena for å slippe unna litt av dette som, ja, for de fleste tror jeg opplever som en ganske hektisk hverdag. Og det er jo fravær av støy, fravær av lysforurensning, støyforurensning, og rett og slett fravær av krav. Naturen krever ikke noe av det, den bare er der. Men du har jo holdt på med å snakket om natur, du har jobbet for naturvern, altså, du skriver boken din om, du meldte deg inn i Natur og Ungdom, eller du startet lokallag Lillehammer, Natur og Ungdom i 1975, og så har du holdt på nå i snart 50 år, og så bare forsvinner natur rundt deg, CO2-utslippen øker, hva er du... Kan du merke, du ser ut som en litt sånn sindig fyr sånn, som ikke blir særlig sint da. Er du på vei til å bli litt forbanna? Er det en ny dag som kommer til å reise seg her? Jeg starter jo med den verden på vipppunktet at vi står der og skriker, ikke sant, foran Stortinget. Så vi må av og til bruke utestemme, og jeg gjør det nok i større grad. Og ja, jeg møtte jo på en måte litt av mitt engasjement igjen. Nå har jeg vært involvert i et prosjekt på Lillehammer, da, et ganske absurd prosjekt, hvor det er et naturreservat, Lågen Delta, som er vernet. Det er strengt vern, man har ikke engang lov å gå der i hekketida. Men så kommer veivesen, eller Nye Veier, da, og finner ut at vi trenger en ny E6 for å spare noen minutter. Og da er bare spørsmålet, hvor gjennom Delta skal traséen gå? Så det er klart, da tenker man at her er ikke verden kommet så veldig mye lenger. Vinner dere fram? Hva? Vinner ja, dere fram? Ja, det er det jeg vil si, altså for å ikke bare være pessimist, så har det jo skjedd mye. Det er klart, jeg tror 2019 var et oppvåkningsår, først og fremst på grunn av klima, da, fordi det var ja, dramatiske hendelser, temperaturrekorder, skogbranner, nedsmelting av is som vi ikke har sett før. Veldig mange ting gjorde at det var et oppvåkningsår, og katalysert av Greta Thunberg, tror jeg. Og samtidig så kom jo da disse rapportene som sa noe om hvor dårlig det stod til med verdens mangfold. Så det er en ny giv. Men hva med Lågen Delta? Lågen Delta tror jeg er tapt. Der, eller er det tapt? Ja, og det interessante der er jo at det egentlige argumentet for dette, som veldig mye annet, det er jo økt effektivitet. Samfunnet skal stadig effektiviseres, så her er jo hovedargumentet at man får noen få minutter innspart kjøretid, som ingen egentlig sier at de er avhengige av. Det er ikke noe lokalt næringsliv, selv ikke hytteeierne i Gudbrandsdalen har presset på for dette. Likevel er dette et sånt argument som trumfer alt, at hvis denne veien kan gi noen minutters innspart kjøretid og mer effektivitet, så er naturen bare en salderingspost. Finner vi deg i en lenkegjeng her, eller? Ja, jeg kommer til å lenke meg. Når det blir en realitet at gravmaskinen står der. Ja. Jo, altså, man må av og til si fra. Og jeg tror sånn som Alta-aksjonen og tilsvarende aksjoner har jo hatt en effekt, altså.
Det er klart, naturen har jo vunnet fram på noen områder, vi skal ikke si noe annet. Det er jo en god del traséer som har måttet ligge, en del ting som... Ja, for vi kan ikke verne alt. Vi kan ikke verne alt, og dette er jo, det er jo en del ekte dilemmaer, og det er klart, vindmøllene er jo en sånt ekte dilemma. Vi trenger kraft, ikke sant? Vi burde kanskje klare oss med mindre kraft, og kunne kanskje økonomisere og effektivisere litt, det er jo en ting, men, ja... Noen egg må knuses i omelett, det skjønner vi. Men det er hvor, og hvor mange, og hvor raskt. Mm. Og knuser du alle eggene, så blir det jo ingen høner til slutt. Er det? Slakte gullhøna, så er det jo. Ja. Ja. Men du, Anne, hva tenker du om disse tingene? Om hvordan naturengasjementet går i verden. Jeg tenker jo som Dag at jeg tenker at man må på en måte velge å være optimist, fordi at altså, alternativet er jo å legge seg i krampegråt i en krok av rommet og dra dine over huet liksom, og da gjør man jo ikke så mye nytte for seg. Mm. Og det er jo mye fint som skjer. Det har skjedd mye med naturengasjement, med insektfokus, med naturpanelets rapporter, med å få naturkrisen opp på agendaen sammen med klimakrisen bare de siste 2-3 årene, så det har jo egentlig gått sånn sett ganske fort da. Og jeg tror jo veldig på å bruke... Altså, fortelle folk om de fine tingene som skjer der ute. Altså, de rare og bizarre og morsomme tingene som disse artene driver og pusler og tusler med. Og det at... For jeg opplever jo at når folk bare får høre de historiene, så syns folk det er utrolig gøy og spennende, og de blir engasjert. Og det er vel noe av det som gjør at boka har funket også, både insektboka og den boka her, og både her og utenlands, at folk vil ha disse historiene, folk vil gjerne vite. Mm. Og grunnen til at jeg ville ha ut den boka, skrive denne boka her akkurat nå, var jo at denne høsten, forrige helg, skulle jo egentlig verden ha undertegnet en ny global naturavtale i Kina. Det møtet ble utsatt, nå er det vel utsatt til 2022, var det siste jeg hørte i dag faktisk. Men poenget var at vi har jo kommet til 2020, vi skulle stanse tap av biologisk mangfold innen 2020, det har vi jo definitivt ikke klart. Nå skal vi meisle ut nye mål som skal hjelpe oss å klare det fremover de neste årene som kommer. Og det er det verdens ledere skal møtes og snakkes om, og da vil jeg gjerne at mange, mange flere skal engasjere seg i den debatten. At mange flere skal ha kunnskap og skal ha lyst til å si noe, fordi dette her handler jo om selve livsgrunnlaget vårt. Og effekten av ødelagt natur, den rammer alle likt, enten du stemmer FRP eller Rødt. Og derfor bør alle mennesker engasjere seg, og alle partier bør ha miljøsaken høyt opp på sitt partiprogram. Og det var som et innlegg i liksom den debatten at jeg ønsket å ha den boka her ut nå, for det her er viktig. Så det, ja, Dag, hvordan, hva tenker du om, er boka di også et svar på tiltale her på en måte? Og det er jo veldig interessant hvordan den er blitt mottatt. Altså, jeg er invitert inn i kretser som jeg vanligvis ikke har så mye med å gjøre, industri, finanssektoren og så videre, og det er jo litt av poenget her, at vi kan ikke bare tale til menigheten, de som allerede er enige med oss og frelst og nikke på hodet. Vi må henvende oss til de som kanskje ikke er vant til å tenke de baner, og ikke minst få økonomene med på laget. For noe av problemet her har jo vært, altså med CO2 begynner vi å få en del prismekanismer fast, og det er en erkjennelse at CO2-utslipp må koste mer og så videre. Mens for natur er det veldig vanskelig å verdsette natur, og tap av natur, verdien av natur noen generasjoner fram, den diskonteres, den settes ofte til null. Og det er jo dette som økonomene må være med på laget og skjønne, at det å bygge ned, det å fjerne og det å tape natur, det er ikke en gratis ting, altså det har store kostnader i seg selv, og der er det også ting på gang. Så det er mange økonomer nå som ser dette og tenker nytt, og EU er veldig i bresjen for å verdsette natur. Jeg kan si det er trist at vi må ty til økonomiske argumenter, men av og til må man gjøre det også. Selv om det ikke skal komme i stedet for dette med naturens egenverdi, så kan det være et godt tilleggsargument. Anne? Jeg tenker det er jo interessant at Naturpanelet i sine rapporter sier at vi allerede nå i dag taper 10% av verdensøkonomien hvert år på ødelagt og forringet natur.
Det tror jeg et tall som har fått økonomene til å liksom våkne ja, litt. Altså. Sånn våkner de. Ja. Ja. Og at faktisk 3,2 milliarder mennesker lider i sine daglige liv av forringet natur, det jo opp under halvparten av verdens befolkning. Det mange. Og som jo vår statsminister sa i sin tale på FNs naturtoppmøte i september, det å ta vare på naturen, det å ta vare på økonomien vår. Dette her henger tett sammen. Mange kanskje ikke klar over en gang at de lever i forringet natur. Jeg tenker mine barn da, som tror ikke de eller ser noe særlig forskjell på en granørken eller en urskog. Nei, det jo det vi har vært inne på noen ganger tidligere, og det jo dette... Man må lære opp. Ja, vi må forstå psykologien i dette også, ikke sant? Og dette med shifting baselines, hva heter det, hva kaller du det? Endringsblindhet. Endringsblindhet et mye bedre ord, men altså, det jo dette at du vender deg gradvis til en ny hverdag, og det jo et bra ting på en måte. Det gjør at vi ikke alltid lengter tilbake til det som var. Men det også en farlig ting, ikke sant? Det en sånn slippery slope, for plutselig så har du vendt deg til ting som du burde ha opponert mot for lengst. Stadig færre trær i byen. Stadig mindre insekter. Ja, og selv om dette skjer fort, så det likevel så langsomt i vår målestokk at vi ikke registrerer det før det svært forringet. Så man kan gå i en sånn trist granplantasje og tenke, dette skog og så flott og høre en bokfink synge og tenke så fint, så kunne man stedet gått i en urskog og hatt 10 arter som sang og et helt annen opplevelse. Ja, fordi det jo det at vi beskytter det vi elsker, ikke sant? Det jo det det handler om, og hvordan det du kan få folk til å elske dette mer da? Så de beskytter det, altså... Da tror jeg jo det oppskriften? Oppskriften skrive bøker er en måte lære folk. Planteblindhet har du snakket om, Anne? Ja, altså planteblindhet jo et interessant fenomen som altså det at vi mennesker litt sånn opphengt i oss selv og vår måte å se verden på. Og at vi for eksempel når det gjelder planter ikke evner oss og skjønne og se at de også kan respondere på sine omgivelser sånn som vi gjør da, at en plante selvsagt responderer på lys og strekker seg mot lyset, at planter kan altså en vårskridende blom kan faktisk høre forskjell på en gnafsende sommerfuglarve og lyden av vind som blåser eller lyden av vann som renner. Er det sant? Ja. Har du sikker? Ja, det sant. Forskningen har vist dette her, og ikke bare det, den responderer på den måten at den, når da de sommerfuglarvene kommer til den og begynner å gnafse, den som har blitt utsatt for den lyden, da har den dratt i gang produksjonen av antibeitestoffer, sånn at den produserer mer antibeitestoffer hvis den har blitt eksponert for den lyden på forhånd. Så ikke sant, planter kan på en måte mer enn vi tror, og det er ikke noe sånn New Age-aktig over det. Det bare det at de har helt andre måter å leve på. Men vi klarer på en måte ikke å se forbi den der grønne veggen av klorofyll. Og det litt synd, for da går vi glipp av en masse, og det kunne også kanskje være med på, hvis vi så mer av det, så kunne det være med på å og få oss til å forstå at, altså kanskje bli litt mer ydmyke, se at vi en av disse 10 millioner artene, og at de andre også har krav på å få leve sine snodige liv sammen med oss her. Vi må jo ta ett minutt om korona. Det er på programforpliktet til å gjøre det. Hva tenker, altså, det jo påfallende hva slags hvor, altså, handlingen politikerne når det gjelder korona jo enorm. Men vi savner jo dette når det gjelder natur og vern av natur, gjør vi ikke det? Jeg har det siste kapitlet, jeg var jo litt lei meg da, for denne boka mi ble jo utgitt rett i forkant av korona, og det hadde jo passet så godt å ta med korona i boka, for det angår jo veldig mye av det, og så fikk jeg sjansen nå, da det kommet et nytt opplag, hvor jeg har skrevet inn et koronapittel, og det jo relevant på mange måter. For det første er det jo dette med kriseforståelse. Vi snakker om krise ved klimaendringer og krise ved naturtap, men det vekker jo ikke noen krisefølelse hos folk flest. Kanskje forståelig for nok. Det går for sakte. Det går for sakte, og vi føler at det rammer noen andre i fjern fremtid, og det angår ikke meg, mens korona, der står jo alvorlige politikere på podiet hver dag og forteller at her må vi trekke flokk og tenke kollektivt, og at dette kan true deg og deg. Så det gir selvfølgelig med god grunn en helt annen kriseforståelse. Og så tror jeg det at, som alle så i vår i hvert fall, at
Corona lærte oss til en ny måte å komme i kontakt med natur på. Plutselig var alle ute og så vi hengekøye og oppdaget kanskje at gresset var ikke så mye grønnere i Spania enn i Norge. Tvert imot, antagelig. Og plutselig var det stille i Østmarka. Ja. Hørte ikke flydur. Det slo meg i april at jeg satt der, så tenkte jeg, hva det som annerledes? Det jeg tror noe ikke av dette støy. Vil vi ta med oss denne gleden over nærnaturen og kanskje litt sånn mer langsom tid, det som Arne Nesse så treffende kalte det rike liv med enkle midler. Jeg tror litt av det i hvert fall vil vi ta med oss. Selv om spørsmålet jo når verdensøkonomien skal fyres opp igjen, så om det blir tilbake til business as usual med kull og olje, eller om vi nå også står på spranget til en vippepunkt til en helt ny tid der. Det tror jeg 50-50. Jeg tror vi skal avslutte med det. Tusen takk for praten. Og så vil jeg bare anbefale disse to bøkene. Da. Det er jo gøy at to populærvitenskapelige bøker kan gjøre det så bra som disse to har gjort i år. Ok, da skal jeg overlate scenen til to stykker som ganske kjent på akkurat denne scenen fra før. Nemlig gjennom Abels tårn, som også tas opp herfra. Ta godt imot Torkil Jenterud og Sigrid Bratteli. Og det skal handle om boka Framtidsmenneske, men jeg tenkte vi kunne starte med å gå litt tilbake i tid. Og da tenkte jeg nærmere bestemt 1000 år tilbake i tid, da vi i vikingtida her i Norge. Og det jo skrekkelig lenge siden, når vi tenker på oss selv. De var jo helt andre, vi kan ikke kjenne igjen den kulturen og den teknologien og så videre som de levde i. Men i evolusjonsperspektiv, så det et lite blunk med øya, ikke sant? Ja. Så da tenkte jeg, la oss gjøre det motsatt, og så går vi 1000 år frem i tid, som føles veldig, veldig lenge til, men som et like lite blunk med øya, og menneskeheten ville naturlig sett antagelig ikke ha forandret seg særlig mye, hvis det ikke var for teknologi. Hvordan tror du menneskeheten ser ut om 1000 år, Sigrid Bratteli? Du har skrevet om framtidsmennesket. Ja, det har jeg. Jeg har ikke nødvendigvis spådd 1000 år frem i tid nøyaktig skissert hvordan mennesket kommer til å se ut da. Men jeg kan jo tenke litt høyt. Altså, jeg vil si at selv om vi har fått veldig kraftfulle teknologier for hånden, så det fortsatt sånn at vi underlagt ganske mange andre drivkrefter som mye sterkere enn det. Og det vil si det som rundt oss, og det vi har hørt nå fra Dag og Anna, blant annet. Naturens krefter, de vil påvirke oss i veldig stor grad fremover. Når det sagt, så står vi nå i en slags brytningstid, hvor vi har altså fått teknologier, bioteknologier, som gjør at vi kan langt på vei bestemme utfallet av det genetiske lotteriet vårt, blant annet. Og det vil klart påvirke oss. Men hvor langt vi villige til å ta de teknologiene, selv om det teknisk mulig å gjøre ganske mye, så kommer det også an på hva vi ønsker å bruke de teknologiene til. Og der står jo på en måte det store spørsmålet da, ikke sant, om å spå om fremtiden, hva vi kommer til å gjøre med de teknologiene. Det ikke godt å si. Det var jo et litt kjedelig svar. Nå må du være litt fresk nå. Tenk. Ok. Tror du vi kommer til å se like ut om 1000 år? Utseendemessig? Ja, jeg tror vi kommer til å se ganske like ut. Men jeg tror at vi, det er på en måte på den
dette lille nanoplanet at vi kommer til å være ganske annerledes. Ja. For forutsetningene våre, de biologiske forutsetningene, kommer til å være annerledes enn I dag. Og jeg tror det ganske mye som så fristende å gjøre med bioteknologi at vi ikke helt klarer å la være. Det en del som allerede I dag har en del fordeler som kanskje andre kunne ønsket seg. Det en del som blant annet har genmutasjoner som gjør at de kan sove bare 4 timer hver natt, okay. uten å ha noen negative effekter av det. Eller at de overhovedet ikke kan kjenne smerte. Sånne ting som det. Det vil jo ikke synes på deg, men det vil jo kanskje være fristende å, å gi ja, fremtidige generasjoner visse fordeler, okay. hvis man kan. Nå hadde jeg litt håpet at hun skulle si et eller annet om at du var kjempehøy og sterk og et eller annet sånt noe, men vi kan se om vi kommer dit. Fordi jeg tenkte at dette var bare en liten innledning å få et blikk av fremtidsmenneske. Fordi du har skrevet en bok om fremtidsmenneske, og der går du systematisk til verks, starter med livets begynnelse, og så har du midten av livet, og så har du livets slutt, døden. Jeg tenkte vi kunne ta den samtalen litt I samme rekkefølge. Og hvis man nå skal endre på menneskets forutsetning for å leve her, så starter vi med starten, altså med livets begynnelse. Og der har det allerede skjedd ganske mye som ikke var mulig I vikingtida. Ja, det helt klart. Altså, mennesker som har eksistert I noen 100 000 år, vi har jo laget barn på stort sett en måte så langt, og det trengs en biologisk far og en biologisk mor. Og det, ja, det har vært litt sånn... På den morsomme måten. På den morsomme måten. Ja. Og så for noen 10 år siden så begynte man plutselig å lage barn på nye måter. Først så fikk man det som heter assistert befruktning, altså at man bare rett og slett tok kjønnscellene ut og førte dem sammen I laboratoriet for å lage barn for de som hadde utfordringer med det. Og så har vi jo stadig fått mer avanserte teknologier som gjør det mulig å lage barn på enda nyere måter. Og det som kanskje det viktigste I dag, som allerede går an, det jo det å endre på gener til fremtidige barn, altså til barna våre før de blir født. Ja. Dere har vel kanskje hørt om denne CRISPR-teknologien. Vi har også bemerket at den får årets Nobelpris I kjemi, ikke sant? Som det, veldig morsomt. Og, ikke sant? Så det den andre tingen her. Ikke sant? Nå har vi gjort disse her kanskje litt sånn, litt usexige tingene med at vi kan ha prøverørsbarn og sånt. Mm. Men hvis vi først vil lage disse her fremtidsmennesker da, som 2 meter høyt og som alle kjempesterke og kjempesmarte eller et eller annet sånt man kan se for seg, så det vel bra sted å starte. Hvorfor det? Altså med barnet, med selve eggcella og sædcella som har akkurat blitt smeltet sammen. Hvorfor det? Ja, hvorfor det? For det vel det beste stedet å starte. Det skriver du om her. Og hvorfor man starter med det? Ja, hvorfor det beste stedet å starte? Det vel der CRISPR lettest å bruke, tenkte jeg. Ja, det kan du jo si. Altså, du består jo av rundt 37 billioner celler, som alle har hver sin kopi av det genetiske manuset ditt, altså DNA. Så hvis du skal endre på noe da, så jo det en veldig krevende oppgave. Mm. Så sånn rent teknisk sett, hvis man skal designe et menneske genetisk sett, så det mye enklere å gjøre det mens man bare en kjønnscelle eller et befruktet egg, for da det jo bare en kopi som skal endres. Og da går det jo også I arv til videre generasjoner. Så nå snakker vi om dette her som om det på en måte hva skal jeg si, noe som bare å sette I gang med, men det det jo selvsagt ikke. Det jo ganske mange både tekniske og etiske dilemmaer knyttet til dette. Men det jeg tror at I fremtiden så vil dette her være utføres noen steder I verden. Hva det, altså hvis vi ser bort fra det etiske dilemmaene, hva det som praktisk mulig å gjøre I dag? Med den teknologien der? Med den CRISPR-teknologien. Du kan jo si kort hva CRISPR-teknologi egentlig da. Ja, CRISPR jo egentlig et slags immunforsvar som bakteriene bruker til å forsvare seg mot virus. Men det har da forskere skjønt at man kan låne og gjøre litt om på, så kan man bruke det som et genredigeringsverktøy, altså et slags gensaks, som gjør at vi kan skrive om den genetiske koden I en hvilken som helst celletype egentlig, inkludert da menneskeceller. Og hva mulig å gjøre med det I dag? Altså, hvis man rent sånn teknisk sett, så kan man jo gjøre nesten det man vil med på en måte genene. Men det jo noen begrensninger, fordi man må jo vite litt hva
man ønsker å endre på. Så det forutsetter et visst nivå av kunnskap om hvilke gener som man må endre på for å oppnå en ønsket egenskap. Da. Så det enkleste, det jo, vi vet ganske mye om gener og sykdom. Det ganske mange sykdommer som forårsakes av at det skrivefeil I genene våre, så det å rette opp en sånn skrivefeil, det antagelig den mest lavthengende frukten, hvis man kan si det sånn, forebygge sykdom. Og så det andre ting som... Hva slags sykdommer snakker du om? Det finns jo flere tusen sykdommer som skyldes skrivefeil I ett enkelt gen, som kan gi alvorlig sykdom, og det for eksempel Huntington sykdom, som en sånn neurologisk sykdom. Det kan være muskelsykdommer, det kan være blindhet, det kan være arvelig kreft, det kan være veldig mye forskjellig. Men det sånn at, for at Huntingtons for eksempel, den veldig arvelig? Ja. Det sånn at man kan nå med dagens teknologi gå inn og sjekke om... om dette embryoet har Huntingtons, og så endre på det? Ja, men det I dag, det jo ikke, for det første, det jo ikke lov å gjøre det I dag, men det man kanskje heller ville gjort, fordi det teknisk sett mulig, akkurat for Huntington, at man vil sjekke genene til embryoet, og så vil man da velge et embryo som ikke har den, for det 50-50, ikke sant? Hvis du har den, om barnet ditt får det eller ikke får det. Så omtrent halvparten av de befruktede eggene vil jo ikke ha den, så da kan man velge. Men så det I noen tilfeller, tenkt at hvis begge foreldrene har Huntington og bærer det genet, så vil alle embryoene som de produserer ha den. Og da den eneste måten å omgå det på, å endre på de genene. Og det jo de tilfellene at man diskuterer, kanskje skal man bruke genredigering for å gi dem muligheten til å få friske biologiske barn sammen. Og så det sånn at det allerede har blitt født et barn, eller to barn, tvillinger var det vel, CRISPR-babyene I 2017 var det? 2018. Hva var det de ble redigert på? Ja, de hadde jo ikke noe arvelig sykdom, og det var jo noe av kritikken bak dette her. De ville blitt født helt friske, det var to kinesiske tvillingjenter. Men forskeren bak, han ønsket å gjøre dem motstandsdyktig mot HIV-smitte. Og det jo da en genmutasjon som en del folk har naturlig. Omtrent 2% av nordmenn har den helt naturlig, og kan ikke smittes av HIV-viruset, så han ville gi dem den da. For å si det sånn, det var nok antagelig mest fordi han var opptatt av fame and glory, at han ønsket det. Det var vel ikke egentlig for å gi dem noen sånn veldig stor helsegevinst. Tvert imot så visste det seg at han hadde egentlig redigert feil I genene, og han sitter nå I fengsel for det han gjorde. Så det poeng å ikke få haste seg for mye på dette feltet. Men noe av det første som skjedde når man begynte å utvikle dette verktøyet, da, CRISPR, var vel at en del folk i matindustri og dyre- og oppdrettsbransjen ville kaste seg over det, og har utviklet en del dyr med spesielle egenskaper allerede, det ikke det? Jo da, det veldig mye forskning når det gjelder planter og dyr, og særlig en bærekraftig matproduksjon, altså det å få bedre dyrehelse, eller plantehelse, eller økt produktivitet og sånne ting. Da. Ja, så hva det som har skjedd med dyr, for eksempel? Ja, det jo det meste handler om sykdom, så det laget griser som ikke kan smittes av virussykdom, blant annet, som nå ganske stor interesse for en del markeder, blant annet I USA og I Kina. Men det har vel også vært dyr som har fått økt muskelvolum, laks som vokser raskere og en del sånne ting som litt mer I ja, etisk grenseland. Men det har jo på en måte, det var jo litt historien med genteknologi innen mat, ja. Var at man prøvde veldig mye på sånne produksjonsegenskaper som kom produsenten til gode, men nå så har man skjønt at det var jo ikke så innmari populært heller blant forbrukerne, så nå det mye mer fokus på egenskaper som enten gagner miljø og klima, for eksempel, eller da forbrukernytte direkte, sånn som bedre næringsinnhold og sånne ting da. For genene jo helt nøkkelen til alt vi driver med innen plante- og dyreavl. Da. Men det vil du frem til jo selvfølgelig om hvis man kan gjøre det på en gris og få den til å få større muskelmasse, eller en okse da, til kuproduksjon, så det vel teknisk sett ikke så vanskelig å gjøre det på mennesker heller. Nei, da hvis man virkelig vil, ja. Så kan man selvfølgelig det. Og det også fordi at man vet hvilke gener som styrer en del av disse egenskapene. Og det jo en fascinerende historie som vi også har hatt oppe I Abelstålen før, om det var en sånn skiløper, en finsk skiløper, som hadde en
genmutasjon som gjør at han tar opp 50% mer oksygen I blodet sitt. Og det ikke noe vanskelig å lage den, hvis man virkelig vil. Så fremtidige idrettsstjerner, at det kan produseres. Men jeg tror faktisk ikke at folk vil ønske å gjøre det, selv om det teknisk mulig. Fordi, både fordi at risikoen ved å bruke den teknologien på ufødte barn fortsatt ganske stor, og fordi at Ja, generelt så viser undersøkelser at folk negative til å få bedre egenskaper på den måten. Ok, ja. Men tror du at det mulig, hvis disse her kommer og det blir trygt, og hvis man gjør det trygt på dyr, det et tog som lar seg stoppe? Eller, altså, hvis vi nå ser på vanlige folk, men hvis vi ser på, ja, la oss si Trump da, eller kanskje på, med hans familie, eller, eller I Kina på diktator Kim I Nordkorea? Nei, jeg tror ikke det lar seg stoppe helt. Jeg tror at det vil være ganske stor interesse for å bruke teknologien, men jeg tror nok ikke, altså en del av de egenskapene som man kobler til sånn type designerbarn og sånn, jo sånn intelligens og sånne ting, det alt for komplisert biologisk til at man skal kunne klare å designe det. Men enkelte ting, kanskje, og vi ser jo at det folk som velger barn, altså sånn velger embryoer ut fra øyefarge og sånn I USA, blant annet. Altså det klart at Det finns ju en del som vill önske och förbättra sig då eller släkta sig. Okej, låt oss gå vidare till nästa fas av mänsklivet, nämligen mitt I livet och då skulle man ju tro för att det är på något sätt väldigt lätt att föreställa sig hur man kan när man har ett sätt med DNA I detta här första cella som ska bli till ett människa klippa veck lite här och så utvecklar den cellen sig vidare och kopierar DNA sig till alla andra cellerna I kroppen. Men man skulle tro att när man är ute Så det gjort, da det ikke noe mer man kan gjøre med genteknologi, egentlig, fordi at det så massevis av millioner på milliarder med celler inne I kroppen. Men kan man gjøre noe? Hva kan man gjøre? Man kan gjøre masse, og dette jo en av de virkelig store gjennombruddene I dag. Det det vi kaller genterapi. Så hvis du har, særlig hvis du har genetiske sykdommer, da, så kommer det nå en hel haug med behandlinger som kan hjelpe deg ganske mye. Kan du ikke fortelle om lille, hva heter det? Malakai. Malakai, ja. Jo, det jo en veldig fin historie, egentlig. Altså, Malakai, han var skikkelig uheldig I det genetiske lotteriet. Han hadde, eller han har en genfeil som gjør at han får muskelsykdommen spinal muskelatrofi, som gjør at musklene hans bare dør. Og han har en av de mest alvorlige formene, som gjør at han hadde en forventet levetid på under et år før han ville dødd. Så fikk han være med I det vi kaller en klinisk studie, som et sånt eksperiment med genterapi. Og da pakket de inn en frisk versjon av det genet som var feil I hans celler, inn I et virus, og sendte det inn I kroppen hans. Og det viruset da, infiserte hans celler med denne friske kopien, som da produserte det som da manglet hos han. Og han I dag han 5 år, og han spiser selv, og han aker seg rundt på rumpa, og han, normalt ville ikke han hatt muskelfunksjon I det hele tatt. Så han jo ikke frisk, han ikke kurert, men han veldig mye bedre, og har en mye lenger forventet levetid enn det han ellers ville hatt. Men har man da, ved hjelp av dette viruset, da, kommet seg inn I alle celler? Nei, ikke alle celler, og det det som utfordringen, da, ikke sant? Fordi at kroppen så, det så mange celler der, så, men de har klart å reparere nok celler til at han har fått tilbake en del av funksjonen I muskelcellene sine. Mm. Men så det andre sykdommer som enklere. Hvis du har fått blodkreft, for eksempel, så kan man bruke genterapi for å gjøre immuncellene dine bedre på å drepe kreftceller. Og det også for en del barn som har fått leukemi, så har det vært livreddende behandling. Ja, og de kurert. Men hva skjer man da? Hvordan gjør man det? Ja, man på en måte omprogrammerer immuncellene genetisk. Hvordan gjør man det? Man går vel ikke inn I hver enkel celle og klipper og limer? Nei, man tar det som heter stamceller. Ja. Man kan ta blodstamceller, og stamceller det sånne celler som kan bli til andre celler og lage flere celler. Så man endrer I noen få stamceller, som da lager mer immunceller. Og når man først har gjort den genetiske endringen I den første cellen, så kommer jo den også I de neste. Så da har man plutselig en hel armé med immunceller, som da kan gå til angrep på kreftcellene I kroppen. Og da kan man designe de genetisk for å da bli både mer spesifikke og mer effektive I kreftbehandling. Mm-hmm. Så det fantastisk spennende å følge det forskningsfeltet. Men kan man bruke det? Altså for det jo fordi kanskje disse produserer celletida I kroppen, de immuncellene,
Men kan man gjøre det på andre bruke, altså for når man har klart å skru celler tilbake til å bli stamceller igjen? Ja. Kan man gjøre det på andre typer organer? Huden for eksempel, hvis jeg har fått et svært brannsår, og så få en celle til å bli en stamcelle igjen? Og Det faktisk, det har ikke skrevet om I boka, men det en sykdom som gjør at huden deler seg, hudcellene deler seg alt for fort og gir store sår. Og da har de brukt genterapi på stamceller og dyrket fram ny hud, som de da har transplantert til disse pasientene etterpå. Så en av disse guttene som da hadde store smerter og egentlig ikke kunne gjøre så veldig mye, han ute og spiller fotball nå med vennene sine. Fantastisk. Vi må gå videre til siste fase av livet her, nemlig døden. Første del av det kapitlet ditt har overskriften «Hvorfor dør vi?». Så ja. Hvorfor dør vi? Det jo egentlig helt uunngåelig, fordi at det at vi bruker kroppen, det gjør at den blir slitt og skadet. Og det funker jo egentlig som en bil, det en metafor som jeg brukte I boka. At man kan på en måte drive vedlikehold og bytte ut deler og sånn, men på et eller annet tidspunkt så sier det stopp, den brukt opp. Og sånn det med kroppen vår også. Og så det ikke mekanikk, men det biologi ikke sant, som gjør dette her. Og det skjer mange prosesser som gjør at cellene våre både slutter å dele seg, så de slutter å fornye kroppen på en måte, og også da fører til så stor skade at cellene slutter å virke ordentlig. Det har alltid vært menneskets hellige grad, jo å finne, overvinne døden. Det drivkraften for nesten alt vi driver med I livet. Kan vi overvinne døden ved hjelp av teknologi? Jeg tror ikke vi fullstendig kan overvinne døden, men jeg tror at vi ved hjelp av bioteknologi kan strekke ut levetiden vår ganske betydelig. Fordi det viser seg at aldring og aldringsprosessen ganske dynamisk eller plastisk, og den kan manipuleres. Så når man gjør det på forsøksdyr, så kan man da med riktig tilnærming mangedoble levetiden til disse dyrene utover det som da på en måte egentlig det biologiske taket. Og så har man jo ikke prøvd så veldig mye på mennesker enda, både fordi at det veldig eksperimentelt, og fordi at det tar veldig lang tid å se om man har effekt ikke sant, på levetiden til mennesker. Men man har begynt så vidt nå å teste ut noen behandlinger for å bremse ned aldring. Og jeg tror at det mulig å forlenge levetiden vår, med I hvert fall noen 10 år, utover det som mulig I dag. Og det, grensen går egentlig på sånn rundt 120 år I dag. Og så det eksempelet du hadde I sammen med den huden, kan man gjøre det med andre organer også? For eksempel hvis man begynner å bli gammel og blæra begynner å bli litt slapp, og så få ut en celle, gjør den til en stamcelle som din, og gro en ny blære og sette den inn? Ja, I prinsippet så kan man det, og det veldig mye forskning på. Det forskjellige tilnærminger. Noen prøver å gro da, en blære eller en nyre eller en lunge eller sånt I en petriskål I laboratoriet. Andre synes det, tror kanskje ikke helt at det vil være nok, så de prøver å 3D-printe organer. De bruker da stamceller I en sånn dyse, og så printer de ut I 3D-form. Og foreløpig så får man til å printe for eksempel hjertevev. Det er ikke et helt hjerte, men det vev som da slår som hjerteceller, som da tanken at man kan bruke det for eksempel til å erstatte hvis du har fått et hjerteinfarkt da. Ja. Og så på sikt så tror forskere at det mulig å printe alle organer egentlig, innen kanskje noen 10 år. Okay. Og hva det som står igjen av begrensninger da, for å bare bytte ut alt som trengs hele tiden? Det jo litt... Hjernen kanskje vanskelig. Hjernen veldig vanskelig, den vil du kanskje helst ikke bytte ut heller. Så på et eller annet nivå så trenger du å vedlikeholde det du har også. Ja. Så du kommer jo ikke unna med bare sånn stadig utskiftninger. Du må også holde vedlike det, og særlig hjernen da. Så da. Men det mange måter man kan også gjøre det på. Man har jo blant annet sett at trening, det vet vi jo, det et velkjent råd at trening holder en yngre og friskere. Men det blant annet fordi at melkesyra som du produserer når du trener, den har en helt spesifikk effekt på hjernen. Den stimulerer hjernecellene til å dele seg mer. Så vi har også lært veldig mye mer om hva som skjer, og biologien I det å holde seg ung og frisk, som gjør at vi også kan tilpasse livsstilen vår. Så hvis vi skal vente tilbake til der vi startet, så om 1000 år da, kan vi da se for oss for eksempel et 500 år gammelt menneske som har skiftet ut en god del av sine organer, fikk et lite hjerteslag da han var 150 for eksempel, ut med hjertet, inn med et nytt. Blæra blir skiftet ut 5 ganger kanskje.
Og så får man barn kanskje som 200-åring ved å ta en celle fra huden og så gjøre den om til en kjønnscelle og så Ja, det, sånn teoretisk sett så jo det kanskje mulig. Jeg tror kanskje ikke på 500-åringen. Jeg tror kanskje det å ta I litt. Men at vi kan overstyre disse helt grunnleggende biologiske prinsippene om at vi skal dø når vi 120 og at vi bare kan få barn så og så lenge og bare med mann og kvinne, det helt klart at det eksisterer ikke I fremtiden. Vi kan gjøre om på de spillereglene. Så mennesker vil nok ha mange flere muligheter I fremtiden som vi ikke har I dag. Mm. Så spørsmålet om vi faktisk vil litt da. Ja, det jo et annet spørsmål. Det blir ganske store samfunnspåvirkninger hvis vi skal leve mange hundre år. Det ikke så heldig sett I lyset av den diskusjonen vi hadde her I sted, kanskje. Mm. Men det kan man lese mer om I boka Fremtidsmenneske. Jeg tror det var det vi rakk I her. Så takk for oss. Okay. I gamle dager så hadde vi noe som het telefonkatalogen. Det var en feit bok med navn på alle som hadde telefon og hvilket nummer man kunne ringe for å nå dem. Der stod det også gjerne hva slags yrke folk hadde. Og ved navnet til Yngve Vogt, en ung student, så stod det stokastiker. Hva driver en stokastiker med Yngve? Stokastiker det en mann som elsker stokastikk. Og må jeg se på deg, eller kan jeg se på dere? Se på dem, du. Ja, det mye hyggeligere å se på folk. Jeg beklager, du altså folk? Å, ja, ok. Stokastikk den eksakte lære om tilfeldigheten. Og jeg elsker tall, og jo, det eksakte lære om tilfeldigheten. Og det den mest spennende teorien som finnes. Og uten kunnskap, du så snill, takk. Uten kunnskapen om tilfeldigheter og sannsynligheter og storhetslov, så hadde vi ikke skjønt det moderne samfunnet rundt oss. Derfor elsker jeg stokastikk. Og derfor skrev jeg denne boken tilfeldig. Og her sitter redaktøren tilfeldigvis. Tusen takk. Men Yngve, ja. Hvis vi hadde hatt telefonkataloger fortsatt, de gikk jo inn for noen år siden, så ville du heller stått journalist og forfatter. Så du ble jo ikke stokastiker. Nei, det ble jeg ikke. Men du har jo tydeligvis tatt med deg denne lidenskapen da. Men kan vi må jo starte veldig enkelt, synes jeg, og terning, en terning kanskje noe av det mest tilfeldige, enkleste tilfeldige tingen vi kan se for oss. Og da vi enige om at hvis jeg triller en terning, så det helt tilfeldig hva det blir. Ja. Det helt tilfeldig. Og samtidig så går det an å regne ut sannsynligheter for hva som skjer hvis jeg kaster flere ganger. Det stemmer. Hvordan gjør man det? Hvordan man gjør det? Du kaster terningen mange ganger. Hvis du kaster terning tusenvis av ganger, så vil det bli et ordnet system på dette her, og da kan du beregne hvor ofte det skal skje. Jeg har ikke tid til å kaste den tusen ganger, men hvor kom denne fascinasjonen din fra? Du, det skal jeg fortelle dere her. Jeg var veldig glad I tall som barn. Før jeg kunne skrive, så var tall det viktigste hele livet. Og så hadde jeg en far som skjønte begeistring på tall, og så fikk jeg statistisk årbok. En modern utgave, men jeg var 5 år, så fikk jeg den, og den satt jeg I under dyn med lommelykt før jeg skulle sove, og leste disse tabellene, det var det morsomste jeg visste om. Så, ja, og da det grunnlag for det jeg holdt på med I dag. Ja, jeg kan også fortelle om rare ting fra barndommen, men jeg tror ikke jeg slår den der uansett, Yngve. Men tilfeldigheter jo noe som
griper inn I livet vårt. Og da tenker jeg ikke bare på sånn som terningmannen, altså det romanen om en person som lar terningen ta over styringen av livet, hvor han setter opp 6 alternativer, og så triller han terning, og så skal han velge å gjøre det som terningen viser. Det ikke sånn vi bruker tilfeldigheter I livet vårt, men de påvirker oss I ganske stor grad. Likevel, har du noen eksempler på hvilke tilfeldigheter som styrer oss? Jeg kan bare si en eksempel her. Jeg vet ikke om det helt svar på spørsmålet ditt. Men da jeg var liten gutt, så var jeg 5 år, så hadde jeg en bestemor som jeg elsket hele mitt liv, flyktet fra nazistene 2 ganger, evig optimist. Og så var jeg så opptatt av hvor lenge har hun igjen, hvor lenge skal hun leve. Så den yndlingstabellen min var det gjenværende levealder I denne årboken. Og så oppdager jeg, og det det som så fantastisk, for hvert år som gikk, jeg fikk en ny årbok hvert eneste år, og så sjekket jeg hvor lenge jeg hadde den igjen, og så oppdager hun hadde nesten like mye igjen hele tiden. 3,8 år, ett år, neste år 3,6 år. Så jeg bare mistet noen måneder hvert eneste år, og det ga meg håp om et evig liv. Men det som en måte svar på spørsmålet ditt, man kan bruke da tilfeldigheten til å mange, ja, hvor mange som lever og dør, kan man faktisk beregne når folk allerede ikke født, om de kan bli født om noe, hvor lenge de skal leve. Så jeg bruker sannsynlighetsregning på dette her. Var det ditt svar? Det var et svar, og jeg ville jo heller tenkt hvis statistisk årbok det ene året sier at hun har 3,8 år igjen å leve, og så et år senere så sier de at hun har 3,4 år igjen å leve, så høres det ut som det noe som feil med boka. Nei! Ikke helt satt. Nei. Ta et eksempel da. Du 70 år. Det gjenværende levealder 16 år. Sånn cirka for kvinner I hvert fall. Og når du 86 år, du overlevd 16 år, du skal ikke dø der I morgen. Da du 6 år tilbake. For du har forutsatt å leve et år til. Ja, så det noen andre som har dødd på din bekostning. Noen har offret seg for du skal leve videre. Seg, ja. Det helt tilfeldig hvem som offrer seg for hvem? Nei, overhovedet ikke. Og da det sånn at det jo morsomt også, synes jeg, det med, før var det kvinneleder mye lengre menn, men før røyka menn veldig mye, men så kvinner begynte å røyke mer, og menn røyke mindre, og da fortsatt levealder mindre enn før. Så det ikke tilfeldig. Nei, men det har jo, altså, du var inne på røyking her, fordi at det ikke helt tilfeldig hvor lenge vi lever. Det jo hvordan vi lever livet vårt, påvirker vel levealder det også, det ikke bare helt tilfeldig? Nei, det påvirker veldig. Ja. Men det betyr ikke at røykere lever kortere, altså en enkel røyker lever kortere enn ikke røyker, men I snitt lever røykere kortere. Du har jo også noen andre eksempler på hvordan, og nå kan det hende det blir litt komplisert, så vi skal bruke litt tid på å bare glede oss. Ja. Fordi at altså en tur til fastlegen kan også bære litt preg av tilfeldigheter, og da det betyr ikke nødvendigvis at fastlegen ikke vet hva de snakker om, men det noen tilfeldigheter ute og går der også. Det et haug med tilfeldigheter hos fastlegen. Hvis man syk, og du tar en blodprøve, så spørsmålet, og jeg til og med lager noen med meg nå, da det to ord dere må lære dere på forhånd. Det ene sensitivitet. Ja. Og det betyr, når man tar med blodprøve, så får dere vite om man, hvis man syk, så sannsynligheten for at man får vite at man syk. Hvis sensitiviteten 80%, så det 8 av 10 syke som får beskjed om de syke, resten får ikke beskjed om dette. Og så det andre, og det så stort, spesifisitet. Og det betyr? Og det betyr, du frisk, men det da andelen av friske som får beskjed om at de friske. Så hvis det 80% spesifisitet, så betyr det 80% friske får beskjed om de friske, og 20% får beskjed om de syke. Det bare hypokondere som kan elske sånne ting. Og så den aller siste, og den forsvunnet. Ja, det kan, sånn kan det gå. Og det PPV, positiv prediktiv verdi. Og det et forferdelig vanskelig ord. Bare husk PPV. Det andelen av de som får beskjed om de syke som syke I virkeligheten. Og det nemlig ikke alltid, det ikke 100%. Nei, og dette her skyldes da delvis at altså målet, det man måler, det ikke helt nøyaktig. Det stemmer. Men man vet ikke hvilke tilfeller de måler feil. Altså, nei, det riktig. Så du vet ikke selv om det du blir målet, om du får rett eller galt svar. Men hva gjør fastlegen med det da? Fastlegen vet jo om dette her.
De burde vite om det her, og jeg mener hver fastlege burde orientere pasientene sin. Si, det 40% sannsynlig for at du syk, og 60% sannsynlig for at du frisk. Det hører vi aldri. Og for å komme et eksempel. Ja. Å, det så morsomt det her. Her Lego Duplo Klossøy fra min sønn, som har vokst fra det. Jeg fikk lov å ha det med meg. Denne bunken her de som syke. Alle syke, og alle de for friske. Nå antar vi det like mange syke som friske. De ikke stod, jeg sier det, tusen av vei. Blant de som syke, så for da, hvis det sensitivitet, må jeg passe. Sensitivitet, ja. 20%, så 20% for beskjed om de da friske. Resten får beskjed om de syke. For de friske det omvendt, da får da 20% beskjed om de syke. Og så det PPV-en. Kan man se andelen her. Her det veldig mange syke som syke. Det få som får beskjed om de syke som friske. Ergo den der PPV-en ganske stor. De fleste som får beskjed om de syke faktisk syke. Men det forutsatt like mange syke som friske, og det jeg hørte om deg, det det mest fantastiske jeg holdt på med hele boken. Det hvis det veldig få syke og veldig mange, sorry mange ganger, friske. Da ser dere her nå, hvis det få syke og det mange friske, i det tilfellet her så det like mange som får beskjed om det syke av den sykegjengen som friskegjengen. Da PPV bare 50%. Og jo færre syke det jo flere får beskjed om det friske, får beskjed om det syke selv om de friske. Ja, så hvis du vet at du syk, så får du beskjed om at du syk. Hvis du ikke vet at du syk, så kan du godt få beskjed om at du frisk. Nei. Hvis du syk, nei, hvis du syk, så sannsynlig stor for at du får beskjed om du syk. Ja. Ja, nettopp. Men, men du vet jo ikke om du syk eller ikke syk. Nei, nettopp det, men du vet jo ikke det utgangspunktet. Det derfor du tar den prøva. Ja, og da betyr det jo færre som syke i befolkningen i forhold til de friske, jo større sannsynligheten for du friske likevel. Ja. Og det ja, takk Lego. Ja. Men fastlegene det en ting, det om ikke alle de har helt oversikt over dette her, men når det kommer opp på høyere nivå, holdt jeg på å si, du kommer inn til behandling på et sykehus og sånt, så har de vel litt mer orden på dette her. Det håper jeg innerlig, nå snakker vi om blodprøver. Ja, men jeg vet om de gjør noe for å motveie denne, altså det jo feil, det jo feilkilder her. De kan jo ta flere prøver, og andre prøver også, de kan gjøre sånt. Ja, det ikke verre enn det. Nei, jeg hadde en fastlege her, og så en gang så var så glad han var gått inn på pensjon, slapp å forholde seg til dette. Ja, ja det skjønner jeg, det skjønner jeg jo for så vidt godt. Men det Yngve, det er jo mye tall og sånt nå, og som mennesker så skal vi prøve å forholde oss til dette her. Når noen eksperter eller noen andre snakker om sannsynligheten for ditt og sannsynligheten for datt, så det ikke alltid så lett, og så har vi jo... Vi har jo en psykologi som kanskje drar oss i ulike retninger, og du skriver om et eksempel hvor folk får beskjed om at sannsynligheten for at det skal regne i Madrid 30%. Sannsynligheten for at det skal regne i London 30%. Det akkurat samme tallet, men likevel så tolker folk det som at det større sjanse for at det blir regn i London. Fordi at de selv, det liksom bare mer sannsynlig at det regner i London. Selvfølgelig skal det regne i London, alltid. Ja, men hva som skjer med oss? Hvorfor kan vi ikke... De utsagene jo helt like. De sier jo akkurat det samme. Fordi folk dessverre blander meningene sine i alt det de gjør. Og de har ikke noe forhold til sannsynligheter. Og da tolker man det man selv vil opp i det hele. Klimafornektere tolker ting annerledes. Jeg elsker, jeg har det gøy med dem. Ja, det får du lov til. Ja, kjør på. Eller bare det tolke generelt feil. FNs klimapanel, som alle kjenner, så har de da en sånn, i stedet for å skrive 70% sannsynlig, 30% sannsynlig, folk har ikke forhold til dette her, så har de en tabell som står svært sannsynlig, litt sannsynlig og eksepsjonelt usannsynlig, og så de definerte med hvilke sannsynligheter dette er, slik som veldig sannsynlig over 90%. Og selv om folk leser denne tabellen på forhånd, så tolker de tallene hytt og pine hatt, uansett. Og klimafornektere, de tolker gjerne sannsynlig mye lavere enn alle andre normale folk. Fordi de har lyst til å tolke det slikt. Og så det veldig trist, en annen ting. Jeg må jukse litt. Det at noen mener at veldig usannsynlig en spenn mellom 5 og 80%. Fra 5 til 80. Oi.
Ja, det veldig usannsynlig. Når folk har det forhold til sannsynligheter, det ikke rart å gå galt når man leser FNs klimarapporter. Nei, men jeg skjønner jo det, for det kommer jo litt an på... Altså, hvis noe skal være 50% sannsynlig, så har det veldig mye å si om du håper at det skal skje, eller om du ikke håper at det skal skje. Det stemmer. Ja. Så det ikke, du sier at for folk kan ikke statistikk, men vi er jo mennesker. Vi ja, men man tolker følelser likevel, ja. Selv om du får helt eksakte tall, ja. Så har du ikke forhold til dette, dessverre, tror jeg. Men hva skal vi gjøre da? Skal vi klare å legge bort følelsene, eller må vi ringe deg? Vet du hva jeg tror? Du må lese den boken her sånn, det her hjelper godt. Kan du hende. Helt til slutt, Yngve, så må vi jo snakke om dette med lotto som styrer livet til noen i hvert fall. Hvis det er de som vinner, ja. så blir jo lotto-gevinsten ganske viktig. Hvor sannsynlig er det å vinne? Det er 1 til 5,3 millioner. Det er ganske lite. Og det er det som er så morsomt. Folk, jeg er litt dårlig økonomi av og til, og det er jo ikke noe tap på å kjøpe lotto, men gevinsten er veldig vanskelig å vinne. Så er det noen som tror, så er det to muligheter å vinne 20 rett i lotto, og det er... Hva tror du? Nei, jeg tror ikke. Det er du som intervjuer meg, ja. Ok. Ja. Ja. Det er enten er å leve evig. Det hjelper veldig godt, for en eller annen gang så må man det vinne, hvis det er uendelig liv. Eller man kjøper alle kupongene for alle rekkene med den eneste gang. Det er veldig dyrt. Men så er det noen som tror at den rekken alltid endrer seg hver eneste gang. Men samme rekke kan vi vinne igjen. Så 5 millioner, det er samme som 100 000 år hvis man tenker en gang hver eneste uke. Ja. Så tror man skal vinne etter 100 000 år. Men det er ikke riktig. Sannsynligheten for å vinne etter 100 000 år er 63%. Det er ikke mye. Nei, det er ganske trist. Og likevel er man optimist av en stuke, det er ganske sterkt. Ja, nei, men det er for jeg har jo hørt, når lotto-millionærer blir intervjuet, så har jeg jo hørt noen som sier, ja, nå, det var den rekka jeg har levert fast i mange, mange år, og nå skal jeg i hvert fall fortsette med akkurat det. De vil fortsette med den samme rekka som om igjen og om igjen. Men det er jo, for det skjedde jo ikke så veldig mye når jeg var ung, kanskje, da, siden jeg satt og så på lottotrekning på TV. Men da ser du jo, ikke sant, du ser disse kulene som ruller rundt inni der, og så tenkte jeg flere ganger på, ja, men hvorfor blir det ikke akkurat samme resultatet hver gang? Det er når de dreier, nå har jeg ikke sett på lotto på 30-40 år, men når de dreier... Så ligner det sikkert mye på det. Vi antar det samme. Når de dreier, hvis du klarer å stoppe etter en tusen sekund senere, før du klarer ikke å kontrollere det 100%, da blir det en tilfeldighet. Eller ta et annet eksempel, den terningen her, den jeg veldig glad i. Hvis du kaster terninger, så er det tilfeldig hva man får. Men det er en tilsynelatende tilfeldighet. Har du en robot som kaster denne her, og den klarer nøyaktig beregnen, nøyaktig vindhastighet og oppdrift og temperatur i rommet, og kaster på samme måte, så blir det samme svar hvert eneste gang. Men vi klarer ikke som mennesker å gjøre dette, derfor blir det en tilfeldighet. Det er bare en tilsynelatende tilfeldighet. Da sier jeg tusen takk, Yngve, for at du tilfeldigvis kom innom. Tusen takk.
Restene etter enorme omveltninger og eksplosjoner omgir byen som en svøpe, og livet vårt knyttes sammen med landoverflaten. Den beveger seg, nesten umerkelig, som en sovende kropp. Den geologiske historien flettes inn i vår egen historie, i byens historie. Det vakkert, Henrik. Jeg har skrevet det. Jeg tror det. Du har skrevet i den boka her, under asfalten. Ja, det var fint sitat. En, en veldig fin bok som tar for seg ja, nettopp det. Hvordan landskapet beveger seg, hvordan det flettes inn i vår historie. Og hvordan var det du kom på å skrive den boka? Altså, jeg jo geolog da, og Oslo-geolog på en måte, og jobber jo her på Blindern. Og så har jeg en sånn forhistorie med et hovedfagstudium da, liksom nord i Nordmarka, som ligger nå ganske mange år tilbake. Og så har jeg hatt noen forskningsprosjekter de siste årene, så det sammen med at jeg liker å skrive populærvitenskap, så tenkte jeg at jeg kanskje har tiden inne for å skrive en populærvitenskapelig bok om Oslo. Selv om det er jo litt, jeg synes det er egentlig, selve tanken er litt skremmende også. Fordi det Oslofeltet, Osloområdet, skal jo ikke gjøre veldig mange som har et så nært forhold til. Så vi kjenner jo mange professorer. Mange har nært forhold til Oslofeltet. Noen professorer har et veldig nært forhold. Jeg er også geolog da, så bare så dere vet det. Så jeg har også et nært forhold til Oslofeltet. Men ja. Ikke sant? Så det er de store professorene, ikke sant, som har holdt på her lenge og kan så veldig, veldig mye. Og så kommer jeg, altså jeg kan ikke like mye, og så skal jeg skrive bok om dette. Men jeg liker å skrive populærvitenskap. Jeg har en viss oversikt over feltet siden jeg har holdt på med geologi nå, ja, siden 1990 omtrent. Så jeg har noen år på bakken her også. Så tenkte jeg egentlig på det at det er jo ikke noe populærvitenskapelig bok i tradisjonell forstand tilgjengelig. Så at det finnes noen sånne guidebøker. De første kom vel ut på 40-50-tallet, og så kom det noen ut på 70-tallet og 90-tallet, men de er veldig sånn, lagt opp til masse detaljer og masse lokaliteter. Og er kanskje ikke så godt egnet da, til å lese som en bok fra siden og utover, mer sånn oppslagsverk. Så jeg ville skrive en populærvitenskapelig bok om noe som geologene i Oslo i hvert fall liker å kalle som verdens mest geologisk diverse hovedstad, altså hovedstaden i verden med størst geologisk mangfold. Og der fortjener en populærvitenskapelig bok. Så tenk på det, folkens, når det er rundt på tur. Du skriver jo at det er 2 milliarder år her. Vi må begynne litt langt tilbake i tid da. Og da tenker jeg at da er vi inne i det som, jeg tror folk får litt angst når de hører prekambrium. Det er sånn geografitimen, sånn prekambrium er noe sånn ganske kjedelige greier. Men det er det ikke, Henrik. Ja, det er morsomt at du sier det, Reidar, fordi altså, av en eller annen grunn så er det mange som knytter geologi til litt sånn gråstein, og at det er litt kjedelig. Men det er veldig spennende. Og dere må bare tro på meg når jeg sier det, at det er veldig spennende. Ta den gråeste av alle bergarter, ikke sant? Og det er jo gneisene rundt Oslo. Vi finner det på hele østkanten, vi finner det på Nesodden. Og det er jo det er der de eldste bergartene finnes. Og da snakker vi sånn 1 til 1,7 milliarder år. Og noen av de eldste mineralkornene, som undertitlen i boka speiler på, er da litt mer enn 2 milliarder år gamle fra Nesodden. Men historien til de bergartene, selv om de er veldig grå i dag, så har de en vanvittig historie. For de ble til i dypet av fjellkjeder, som en gang var da i Osloområdet, men som da senere ble slitt bort. Også store fjellkjeder, sikkert med snø på de høyeste toppene, med daler, veldig goldt på land, ikke sant? Ingenting levde jo på land på den tiden her. Så sånn en sånn ren fjellverden, og det kan vi altså da gå på selve resten av, ikke sant, på Ekeberg eller på Nesodden, som jo i og for seg er ganske, ganske trolig. Så det eneste vitnene vi på en måte har fra den tiden. Og så er det jo noe med tidsperspektivet her, når du snakker om 2000 millioner år. Det er jo enorme tidsrom. Det er jo vanskelig å begripe dette her for folk flest. Kan du si noe om, altså 1 million år er jo 1000 år, ja. Altså det er de store perspektivene som vi geologer holder på med, ikke sant? Jorden ble dannet for solsystemet da, for 4,567 milliarder år siden. 4,567, ja. 4,567 milliarder år. Ja.
Og så har vi da den eldste delen bevart da, som, ikke sant, som bikker 2 milliarder år. Og det er ikke mulig å forstå det egentlig på en fornuftig måte. Men ikke sant, det som vi geologer holder på med er at vi lærer oss et system for å tolke den type bergarter inn i sekvenser, og vi ikke sant, tenker lagdeling, vi tenker hva slags historie vi kan få ut av det. Så vi lærer oss inn i et tolkningsverktøy, en tolkningsramme, som veldig få kanskje andre har et forhold til da. Men det med tid, du har et eksempel et sted at du strekker ut hånda, og så er, hvor er det Perkambrium begynner da? Ja, ikke sant? Det er den klassiske måten at, å prøve å tenke på tid. Er det Perkambrium er derfra til ditt? Ja, det ikke sant? Hvis hele armen er, ikke sant? Da må den være 4,5 milliarder år, og så 4,5 herfra. Kan du dele den i to da, så ender du på 2,2 cirka. Ja, så det er her da. Og så er det da... De første synlige fossilene er det som kalles Phanerozoikum, og da er vi på 550 millioner år før nå tid. Ikke sant? Da er vi godt ut på her. Pattedyrenes tidsalder, ikke sant? Det er helt ytterste leddet på fingeren. Så, og da er vi 66 millioner år tilbake i tid. Men vi må snakke litt om hvordan dette prekambrium påvirker oss i dag. Fordi man tenker jo at dette er noe kjedelige greier, egentlig. Noen tenker sånn, ikke vi. Men hvis du går tur i Østmarka, hvordan bør man gå da? Går man nord-syd? Er det noen som går tur i Østmarka her? Ja, det skal jeg kanskje ikke spørre om. Nord-syd eller øst-vest? Nei, øst-vest er jo mest utfordrende, ikke det? Øst-vest er utfordrende. På grunn av terrenget. Ja. Og det grunnen til at terrenget er sånn er jo at hele Østmarka og også nedover i Østfold er gjennomsatt av dype sprekker. Og det er jo, det ses jo som søkket terreng i dag. Og i tillegg så i Østmarka så ligger av selve bergartene har en sånn, de ligger og folder nede i berggrunnen med en viss retning, som er nord-sør. Fra den fjellkjeden, ikke sant, ja. For 1,5 milliarder år siden. Det bukter seg, og det ligger da i Østmarka cirka nord-sør. Så bergartene da, disse gneisene, de brekker da av ned i disse nord-sør-dalsøkkene. Da får man da så fine fjellformasjoner også. Så det er noe å tenke på når man går tur? Ja, noe å tenke på, men det er en annen ting jeg også tenker på, og det er at de sprekkene som er i grunnfjellet, de er egentlig litt mystiske. Okay. Man tror at de kanskje er veldig gamle, og at det har vært sprekker der kanskje i 200-300 millioner år, og da at det er snakk om dyp forvittring, altså at det er vann som har surklet ned i sprekker i berggrunnen, og ført til kjemisk forvittring og oppløsning av mineraler, og at det har pågått da i kanskje 300 millioner år. Og at det fortsatt pågår da nede i berggrunnen, som er ganske spesielt. Mm. Og disse sprekkene fortsetter nedover i Østfold, ikke sant? Bare tenk på hvis noen har vært på Hvaler. Alle Hvalerøyene er jo alt skilt, eller skilt og delt opp, men på en måte sunn, som går i nord-sør retning. Og det er det samme type sprekker som er i berggrunnen der. Det er lærer selv en geolog noe nytt her. Så. Men vi må jo innom en annen yndling fra geografitimene. Det er, kan du si, lurtiden. Kan du, altså, hvor lå Norge da? Ja, altså, vi tror at Norge da lå på en plate, en sånn jordplate, kanskje 30 grader sørlige halvkule. Ja. Ganske langt sør. Sør for ekvator. Sør for ekvator. Der Australia ligger i dag omtrent. Omtrent, ja. Mm. Og det som egentlig skjedde, altså denne store fjellkjeden, den ble jo slitt ned da. Ja. Kanskje hjulpet av noen sånne globale nedisninger, som kalles snøballjord. Og disse fjelllandskapene ble slitt ned til kanskje landskap som ligner litt på Østmarka i dag. Mm. Og så skjedde noe som er, som ikke helt vet hvorfor, altså det er et eller annet havnivå som endret seg. Slik at da hele kontinentet begynte å synke ned i havet, eventuelt at da havnivået steg. Ja. Og over dette grunnfjellet med Svaberg og alt mulig, ikke sant, så ble det avsatt leir og mudder. Og det mudderet er det som i dag er Alunskiferen. Det er det dette realfagbygget ligger på nå, egentlig. Vi ligger på gammel havbunn som er 450 millioner år gammel. Gjør vi ikke det? Jo, altså borrer vi liksom under huset her og videre nedover, så vil vi komme gjennom Ordovisium, som er en del av den Kambrosilur, den O-en i Kambrosilur, og ned i Kambrium. Og det er tidsperioden for da livet på jorda virkelig begynte å bli... rikt og synlige og store organismer. Så her finner vi da liv under bakken her. Hadde du begynt å grave og var heldig og fant fossiler, så ville vi funnet da dyr som levde utdøde dyr, som levde en helt annen tid, og Norge lå altså også et helt annet sted. Det er jo litt sånn mektig
å tenke på. Jeg synes i hvert fall vi geologer, kanskje. Ja, altså de, ikke sant, i de bergartene, skiferne, det masse fossiler, som du sier, ikke sant? Og for eksempel trilobittene, da, som kanskje mange har hørt om og har et slags forhold til. Man kan gå ut og finne trilobitter. Og de fikk jo seg diverse knekker opp gjennom jordens historie. Gjennom altså, de første to masseutryllelsene i Ordovisium og Devon-tiden. Før de da forsvant for godt da, på grensen mellom Perm og Trias for 250 millioner år siden. Så det ting vi kan gå og se her ute i dag som gjør også hele det geologiske litt mer spennende kanskje for mange, at det rester etter liv der også, ikke bare gneiser, ikke sant, og mineraler gneiser, og fjellkjeder. Gneiser, ikke fossiler, ikke sant? Det må det, bare det helt basic. Å finne. Ja, nei. Men nå ler vi, og ingen andre ler. Det sier litt. Blir preget av dette faget her. Men hvis du kjører båt i Oslofjorden, da bør man tenke geologi. Hvordan skjærene ligger. Lurespørsmål? Nei. Nei, altså hvordan ligger øyer, alle høydedrag i Oslo, ligger jo en spesiell retning. Det tenker vel heller ikke folk på det daglige går ut fra. Nei, altså, vi snakket om Østmarka, der det er sprekker som går nord-sør, og det er dalstrøk og sånt, men ser vi på et sånt satellittbild over Oslo, så vil vi bli slått over at det er, som vi sier, at alle øyene i fjorden ligger på en, sånn, på en rekke og rad, og det som følger slags linjer i berggrunnen. De ligger nord-øst, syd-vest, ja. Ligger alle øyene. Du må se på Google Earth, så ser du det. Alle øyene ligger nord-øst, syd-vest. Ja, det ligger den retningen der, og det, ja. Man kan gå ut og måle retningen der ute, og så er det samme retning i Asker. Og det grunnen til at det er sånn er at altså, dette er bergart som ble avsatt i havet, ikke sant? Skifer og kalksteiner og sånt. Og etter hvert som dette havet tørka ut, så ble hele landet påvirket av en ny fjellkjedefolding. Og det var en kollisjon mellom to jordplater. Ja, så nå kolliderer jordplaten igjen. Og det skjer, når skjer det? Ja, det ble en ny fjellkjede som oppstod. Den stod på sitt høyeste for 420 millioner år siden. Ja, og den, også, nå er det geografitimen igjen, den het? Den kaledonske fjellkjeden. Kaledonske fjellkjede, ja. Og den var jo altså en Himalaya-stor fjellkjede. Ja, 10.000 meter høy? Ja, kanskje. Ja. Og så, foran denne fjellkjeden, så var det da disse sedimentære bergartene som vi har rundt oss. De blir skjøvet foran, nesten som en snøskuffe, ikke sant? Man dytter snøen, så blir det buklete. Så det blir buklet liksom akkurat som en teppe? Ja, så det, og de buklene kan vi da se i dag. Det er derfor at alle bergartene rundt omkring i området her er folda, som vi ser. Det ser man jo når man går tur. Så ser man jo, det er litt sånn på skrå. Ja. Og det er det som også er opphavet til at øyene ligger på den måten de gjør. Fordi at dyttet har vært et vinkelrett på disse linjene. Så dyttet har vært den retningen fra nordvest. Ja, så krølla de. Og så er det, ja. Det er jo litt fascinerende å tenke at det styrer da alle skjærene, alle øyene i fjorden da. Det er veldig kult. Veldig kult. Alle er enige om det. Det er helt sikkert. ja, vi må jo gå videre her. Fordi ja, altså det er vel litt viktig med jordsmonn nå, den her Cambro-Silu-greia da. Det må vi jo, det er jo viktig for oss som lever i Norge, enkelte steder. Er jo det en, ja, det er styrer det, litt jordsmonnet. Samtidig så er jo, av og til så tenker jeg litt over det, så er jeg ikke helt sikker på hva jeg egentlig mener. Fordi siste delen av historien på en måte er at landet ble trykt ned av istidene. Fordi vekten av isen under siste istid var såpass stor. Så at jordskorpa ble presset ned, og så havet steg da relativt sett. Slik at det ble masse leire som la seg over, og ja, der er dyrket mark i dag, pluss noen dalfører her og der. Men det er veldig lite jordbruk under 220 meter over havet i området her i hvert fall. Men det er klart, så jordsmonnet i Oslo-området er ganske ungt på grunn av istidene, men likevel så er det jo litt samsvar mellom det. Altså der det er mer oppe i Mjøsbygdene, der er det havet. Der er det sikkert litt annerledes. Ja. Hvor også en del av bergartene på en måte har blitt en del av jordsmonnet. Så det styrer jo også der egentlig, altså vikingsenteret ligger jo ofte i områder hvor det var godt jordsmonn, som også er styrt av berggrunn på en måte. Nå er vi ikke så avhengig av det kanskje lenger. Kan du bygge, ja. Nei, det er en veldig viktig del av historien, hvordan folk har brukt landskapet, og det er litt på godt og vondt, også med tanke på det tidligere samtalene som har vært her oppe på podiet, ikke sant? For det handler om endringer av arealendringer for eksempel, ikke sant? Så vi er veldig gode i Norge til å utnytte areal som er leiregrunn
da leire av seg under siste, etter siste istid, for det bra å dyrke der, og over det, ikke sant, hvor det grunnfjell, så det jo ikke mulig å dyrke så mye heller. Det ser du jo godt i Oslo-området også. Det ser vi veldig godt i Oslo-området, ikke sant, bare tenk på Sognsvann. Alt jordbruksområdet ligger, ja. Jorder, ikke sant, på Sognsvann, og det ikke så veldig langt under der maks havnivå var, som cirka 220 meter over havet. Nå hoppet vi egentlig litt langt frem her. Du begynte å snakke om istid, det kommer vi til. Men hvis vi var på Blindern for hvis vi satt her for 300 millioner år siden, det hadde vært drømmen vår, tror jeg. Kunne sitte her og sett hva som foregikk. Hvordan hadde det vært da? Altså, grunnen til at 300 millioner år et sånn viktig tall å nevne her, at det var da Oslo-riften ble født, og mange har hørt om Oslo-riften eller Oslofeltet, og vet at det vulkanske bergarter, ikke sant, i nærområdene her. Som skiller seg helt fra grunnfjell og gneiser og sånt. Nå håpet jeg at du skulle si bang, da eksploderte vulkaner, og så tok det en sånn lang intro. Ja, kom igjen. Altså, det som skjedde var at jordskorpa sprakk opp i nord-sør-retning. Så lange sprekker som da nord-sør, og ut av de sprekkene så rant lava. Det var store mengder lava, ikke sant? Oslo-området ble dekket med flere kilometer med lava. Og det var starten på Oslofeltets begynnelse, som etter hvert utviklet seg til mer større sånne magma-ansamlinger og magma-kammere, som vi for eksempel finner fra Sognsvann og nordover, hele Nordmarka. Så da egentlig. Var det masse svære vulkaner i Oslo-området? Ja, det startet som masse sprekkevulkaner. Ja. En av de går gjennom Frognerparken, ikke sant? Ja, den veldig kraftig. Mm. Så det en svær sprekk, vulkansk sprekk i Frognerparken, som går rett nesten gjennom monolitten. Mm. Og det en rygg i terrenget, og det rombeporfyr. Og det en bergart som veldig kjent. Favoritbergarten din. Den veldig, veldig fin. Ja. Du har gitt den til Erna Solberg, var det ikke det? Jo. For der. Altså, rombeporfyr jo en signaturbergart for Oslo-området, for det her den veldig vanlig, men ellers i verden så den veldig, veldig sjelden. Og det har med ikke noe enn at porfyr i seg selv er sjeldent, men det altså porfyr, det krystallen av rombeform, det det som nøkkelen her. Ja. Og det sjeldent. Mm. Og Reinar nevnte Erna Solberg, og kortversjon, det kan bli en veldig lang historie, som ikke kortversjonen. Er at Oslo Science City, er det vel som det heter, skulle ha besøk av statsministeren, og trengte ideer til hva Erna Solberg kunne overrekke da, som en gave, og da kom jeg på ideen at rommeporfyr må være en bra ting å gi bort. Så det ble rommeporfyr formet som en slags statue. Det litt sånn nærmest hevn. Det godt å få inn litt berggrunn i alt det høyteknologiske, det synes jeg. Det handler om røttene våre og viktigheten av et fast, solid byggverk. Men også denne vulkanismen også preger jo i stor grad landskapet i Oslo i dag. Nå har vi snakket om Østmarka, vi har snakket om øyene som ligger nordøst-sydvest, og så har vi jo alle åsryggene rundt Oslo. Og der har jeg jo lest, Jo Nesbø sier at hele Oslo et krater i en av bøkene sine. Han selvfølgelig på jorda. Kan du gi oss fasiten? Altså det som stikker høyest opp da, det jo toppen i Nordmarka og bortover i Bærum, ikke sant? Og mot Asker og Liertoppen og sånt, og det er jo magmatiske bergarter, magmakamre eller vulkanske bergarter, og de ganske motstandsdyktige mot erosjon og forvitring. Og så dette med Oslo-gryta da, som ligger på en måte nederst her, ned ved fjorden, ned til havnivå. Og grunnen til at det sånn er at hvis vi da ser på Sognsvann, så er det der oppe så er det magmatiske bergarter. Så går det gradvis nedover i lavere og lavere topografisk, ned mot havnivå. Og det også sånn at da, alle de der kambrosilurbergartene, skiferne og sånt, som ligger i nærheten av disse magmakammerne, de blir varme opp. Og da dannes nye mineraler, og de mer bestandige mot forvitring igjen, som gjør de hardere, ikke sant? Og de ikke så lett å slite bort av istidene. Mens der bergartene lengst unna disse magmakammerne. Sånn som her, men enda mer nede ved fjorden, ikke sant, i sentrum. Der det også lettest å slite bort bergartene for is da, og ytre krefter. Så Nordmarka og Grefsenkollen, Voksenkollen, alle disse kollene rundt byen, de står imot erosjonen bedre enn
den berggrunnen her. Ja, ja, dere kan dra ut på, ikke sant, på øyene i Oslofjorden, og så ser man den svarte skiferen, og den sånn oppsmuldret, ikke sant, som bryter opp i sånne blyant stykker. Ja. Så den lett å forvitre, erodere. Vond å gå på. Vond å gå på. Men du vet hva Kjell Inge Røkke har gjort? Han har jo importert en sånn svær magmastein på tomta si, og lagd Svaberg midt i dette her skifrige kambrusiluren. Det visste jeg ikke. Nei, det jeg kjørte forbi og så det. Det var sant, jeg hadde bare hørt rykter. Så det går an å trosse naturen. Vi må hoppe frem i tid her. Istid. Hvordan, hvis vi var her for 20 000 år, Henrik, hvordan ville det sett ut? Hvordan ville det vært? Ja, for 20 000 år siden så var den siste istiden på sitt største. Så, det er ikke lenge siden 20 000 år. Nei, det er ikke det altså. Det er veldig kort tid siden. Ja, hør det. Og da istiden var på sitt største, og isen nådde helt ned til Nederland og Tyskland. Og her oppe i nord, særlig da i Bottenviken, der isen var litt tjukkest, så snakker vi kanskje om 3 kilometer med isdekket. Og her da? Litt mindre, en kilometer eller to, jeg vet ikke helt. Ja. Noe sånt. Så det, altså alt var jo dekket av is selvfølgelig. Noen nunatakker stakk opp her og der, litt oppe i fjellområdene. Og etter hvert som isen smelta, så trakk isen seg nordover da, ikke sant? Og la igjen morener. Da steg havet. Og med en gang isen begynte å smelte og ble, vekten den ble mindre, så begynte da landet å stige. Og stige ganske raskt også de første 1000 årene. Og det fortsetter? Ja, det fortsetter i dag. I dag så er det ca. 3-4 millimeter med stigning som en følge av da istidene fortsatt. Og det er egentlig ganske spektakulært å tenke på. Så Himalaya stiger med ca. 10 millimeter i året. Oslo stiger med 4. Ikke sant? Det Hvor lenge vil det pågå, den stigningen? Det vil nok pågå ca. 10 000 år til. Ok, så 10 000 år, ja. Da har kanskje, jeg har ikke et tall i hodet, men vi snakker kanskje 10 meter da, som skal fordeles. Altså, landheving gikk jo raskest etter at isen med en gang smelta, og så avtar den som en, ja. Men det sporene, men så sto jo, når isen smelte, så steg jo havet veldig, du var jo inne på det. Og det er jo også noe, du finner jo også rester av den gamle, hva skal jeg si, kystlinja. Da kunne du fiske torsk i Skådalen, eller, ja. Så havet sto der i Skådalen, eller Sognsvann, eller innerst i Maridalen. Det også er jo ganske mektig å tenke på, er det ikke det, Henrik? Jeg har tatt med en liten sånn overraskelse. Jeg tenkte sånn, jeg må jo ha noe gøy. Jeg tok med steinsamlingen min. Det er geografitime nå. Så vil jeg teste deg. Denne her, den er veldig fin. Den er sånn grønn. Husker du den? Ja, den husker jeg. Hva er det? Altså, det er veldig krystaller. Veldig fine, du kan lage smykker av det. Det er flotte, knallgrønne krystaller. Og det er et mineral som heter Vesuvian. Ja. Og Vesuvian dannes når kalksteiner varmes opp i nærheten av en magmakropp. Varmes opp til 500-600 grader, så dannes det mineraler, og av og til så dannes det denne Vesuvian, som er litt sjelden egentlig i Oslo-området. Den er vel fra Drammenstraktene. Ja, den var du med og... det er veldig gøy da. Vi tok med barna. Det var du som fant det stedet. Vi tok med alle ungene. Og så drev vi og hakka sånn en hel søndag da. Så drev vi og fant kristaller. Kjempegøy. Jeg har gitt barna elsker det. Så det var opplevelse. Den er ca. 250 millioner år gammel. Ja, så kalksteinen er vel da fra Silur. Så la oss si 300-400 millioner år, og så er det da selve omdanningen av krystallveksten skjedde da for, la oss si, 280 millioner år siden. Ja. Dette her da? Det ser veldig ut som en korall, en sånn bikakekorall, kanskje. Bikakekorall? Bikakekorall, ja. Dette er korall. Det er ganske kult da. Det er, du finner varmtvannskoraller i Oslofjorden. Nå svarte jeg på det du skulle si. Da var jo Norge et helt annet sted. Altså Norge har på en måte drevet, eller blitt flyttet seg nordover da, på en plate sånn gradvis fra sørlig halvkule opp gjennom ekvator. Ja. Og på det varmeste så var det da disse korallene i Silur-tiden levde, og så... Ja, så var denne kollisjonen av kaledonske fjellkjeden, og så etter det så fortsatte da Norge en sakte drift da, mot breddegraden vi ligger på i dag. Så da var det rundt sånn 25 grader i vannet året rundt i Norge. Det er jo, kan du savne det litt, eller? Ikke? Nei. Nei.
Men det som litt kult der, jeg bare si det innimellom Reidar, at så jeg litt opptatt av at geologi og berggrunn også natur. Liksom. Vi skal ikke glemme den i naturforståelsen og ting som det her gjør også ekstra spennende. Og, altså, dette noe som ungen også må læres opp i, ikke sant? Og sette pris på, på tidligere livsformer og tidligere naturlandskap som vi bare kan skimte litt av da, i bergartene. Mm. Så det viktig å ta med ungene på den type tur også. Mm. Og de synes jo det veldig kult. En stund i hvert fall. Jeg tror ungene mine ganske fornøyde med å være på sånne turer. Men ja, jeg enig. Jeg helt enig. Derfor tar jeg det fortsatt med. Jeg har noen flere her. Denne her, hva tror du den er da? Det er favoriten. Ja, det er rombeporfyr. Ja. Det mørke, det er... Altså det er feldspatkrystaller da, som er de rødlige. Ja. Og så alt det som er mørkt, det er det, så den lavaen som størkna veldig raskt og ble litt sånn glassaktig av finkorna. Det der er faktisk en sjokolade som smelta i den posen. Det var et spørsmål. Jeg måtte bare ta med. Ok. Denne tror jeg ikke du klarer, faktisk. Den har jeg hakka løs. Ja. Vet du hva det er? Ja, det ser veldig ut som litt sånn sandig siltig fra slutten av karbontiden, fra asker. Kan det stemme? Nå er jeg veldig deppet at du tok den så lett. Det er helt riktig. Ja. Og på toppen, vet du hva det er på? Det er veldig dårlig, det er ikke så veldig spektakulært da. Men det er også et fossil av... Ja, det kan være noen trevirke. Ja. Ja. Så det er da en... kan jeg få si det da? Ja, klart, klart. Det er et fossil fra Sensuan som er 310 millioner år gammel av en fossil skog. En jungel, en tropisk skog, ikke sant? For da lå jo Norge i Amazonas, holdt jeg på å si. Ja, da var det jo ganske varmt. Altså, dette var rett før, altså, som redder seg, slutten av karbontiden. Rett før vulkanismen startet. Veldig spennende tid for øvrig. Det var jo ganske kaldt på jorda da. Så en av de få istidene som vi har vært igjennom de siste 500 millioner år. Mm. Og den knyttes gjerne opp til veksten av de veldig store skogene i karbontiden. Mm. Som bandt opp veldig mye CO2, slik at CO2-nivået i atmosfæren sank. Som gjorde at det vokste is da, på sørlige halvkule. Mm. Det kan vi finne i dag som forsteinende morener og sånt, Sør-Afrika og andre steder. Har du skrevet om, på Semsvann er det også funnet haitan? Skriver du om den i boka, eller er det litt Nei, under din verdighet? Jeg nevner Semsvann og at det er funnet kule fossiler der, tror jeg. Ja. Så det er spennende, det er veldig lite, altså det er et av de få stedene i Norge som har noe som helst bevart fra denne tiden her. Mm. Det er ikke unikt. Mye, det er unikt. Ja. Det. Helt til slutt, det da? Ja, det er en korall. Er det, det er korall. Ja. Se på den. Den er ganske ny. Moderne. Moderne. Hvor er moderne for deg? Er det 1982? Etter siste istid. Etter siste istid. Så det er snakk om moderne er 10.000 år her. Den, ja, kanskje. Ja. Så Reidar trekker frem fossiler, for han skjønner at han vet at jeg ikke kan så mye om fossiler. Jeg jobber med bergarter og sånt, så jeg jobber lite med fossiler. Så. Ja, men du har jo rett da. Det er jo en Lofelia-korall, som ligger i dag på overflaten i Drøbak, men som da vokste ca. 170-180 meter under havflaten for 10.000 år siden da. Da fikk du svaret. De er såpass nye. Ja. De er nye, ferske fossiler. Ja. Er det noe mer da, Henrik? Vi har gått igjennom det meste litt sånn kjapt og gærent her. 2000 millioner år på 30 minutter. Ja, fine prøver også. Det er jo det. Så. Må ta en ny steintur snart. Ja. Ja, det er mye interessant å finne, så det er, jeg vet, det er kanskje på tide å gi seg, er det da? Ja. Ja. Takk.
Bare en liten beskjed først. Det jo quiz etterpå for de som vil være med. Både de som sitter i salen og de som ser på hjemme. Så dukker det opp en lenke i feeden et sted. Det lettere å klikke på den enn at jeg skal lese opp hele den adressen. Det tror jeg bare blir klønte. Så gjør dere klare til etterpå. Nå skal vi snakke om noe som i hvert fall halvparten av befolkningen har et ganske nært forhold til. Endelig har vi fått rettet opp den kjønnsbalansen som oppstod med gleden med skjeden for noen år siden. Nå har også penis fått sin egen bok. Takket være deg, Sturla Pilskog. Ja. Det var på tide å få en bok om penisen også, var det ikke det? Jo, det er absolutt på tide. Det er jo vanlig at vi menn er litt tregere enn kvinner, så, men nå var det på sin plass. Og du, du er godt kvalifisert for at du er spesialist i urologi. Ja. Og de første to bokstavene der gir jo en antydning om hva dette handler om, men hva er det en urolog holder på med, sånn typisk? Ja, urolog, de fleste forbinder oss gjerne med prostatakjertel og mannlige sykdommer, men vi har ansvar, det er en kirurgisk spesialitet som har ansvar for urinveiene fra nyrene og ned. Så det gjør du om dagen, og om kvelden så sitter du hjemme og skriver bok om penis. Du skulle si leker med penis, men... Ja. Det kan vi snakke om på narspillet, kanskje. Er det feil å gjette at du er mer enn gjennomsnittlig interessert? Ja, det, jeg kan jo ikke komme fra det når du sitter og viser fra den boken, at det er klart det. Dette var jo noe jeg har jo i tillegg til å være urolog tidligere jobbet på det som den gang her, Klara Klok, som var en sånn nettside for hvor ungdom og unge voksne kunne sende inn spørsmål anonymt og få svar på gratis. Og da dreide det seg jo veldig mye om kropp og seksualitet. Og mange av disse spørsmålene og bekymringene som unge og for så vidt en del voksne også hadde, var jo ting som var lett å svare på. Men man tørde ikke å spørre om det, og derfor gikk man og lurte på det. Hva er det man lurer på da, når man får lov til å spørre anonymt? Hva er det man lurer på når det gjelder penisen sin? Ja, det... Eventuelt andres sin og andre. Ja. Jo da, det var en del den veien også. Det er jo størrelsen som er den store bøygen for mange da. Ja. Er den stor nok? Ja. Og svaret på det er jo stort sett alltid ja. Ja. Man har ikke bare unge menn og ungdom, men også godt voksne menn har jo nok et litt feil bilde av hvor stor en penis skal være før den kan brukes til den seksuelle delen av bruken. Ja, nettopp. Hvem er skylda for det feilinntrykket da? Ja, pornografi får mye av skylden, og den har nok mye av skylden. Disse skuespillerne i den type filmer blir jo gjerne ikke valgt ut for sitt skuespillertalent. Det er andre ting som teller mest der, og det er klart, når man ser at penis, de har jo gjerne penis gått opp på 20-tallet, så får man jo et helt feil bilde. Men det viser jo også at det ikke bare er det har... Snakk for deg selv. Ja, man kan jo lure på hvordan de får jobbe enkelt av de med så små peniser. Nei, men det er også litt sånn psykologisk da, når man er liten gutt, og så er man i for eksempel på badested og i dusjen med voksne menn, og så ser man disse svære penisene, for da, frem til puberteten, har man jo ikke stor penis. Og da tenker både bevisst og underbevisst, viser seg mange, at så stor vil aldri min penis bli. Og det henger faktisk igjen helt opp i voksen alder, og en av grunnene til at mange menn, helt opp til over en tredjedel av alle menn, er misfornøyd med penisstørrelsen sin og tror den er for liten. Det er jo en ting som jeg tenker at er litt sånn dagsaktuelt og viktig å få svar på fra deg. Du er jo fasiten. Sier du tisse eller pisse? Jeg satt og tenkte på det når jeg satt der nede og hørte på disse andre flinke folkene. Til deg ville jeg sagt tisse. Til andre i mer uformell sammenheng så ville jeg nok antageligvis sagt pisse.
Ja, skal jeg ta det? Hvordan skal jeg tolke det? Nei, man vil jo, det er jo en avveining, for jeg tenkte, skulle jeg si, skal jeg bruke urinere? Det bruker jeg jo også ofte i sånne litt overfor pasienter og alt sånt, men det er jo kanskje bare for å prøve å være litt mer ordentlig, da. Det faller ja, ofte på steingrunn. Men. Du gir Sylvest Lomheim litt støtte i hans utsagn i retten, tydeligvis, da. Ja, litt. Litt, ja. Nå er jo ikke penis noe nytt, det har vi jo hatt siden lenge før vi ble mennesker. Og teoriene om den har jo også vært til stede så lenge legevitenskapen har eksistert. Har du noen gode historier fra vitenskapshistorien om hva man trodde? Man har jo vært interessert i penis, som du sier, så lenge den har eksistert. Og man har hatt mange teorier på det, og noe av det som overrasket meg mest når jeg... Boken min er jo... Jeg har prøvd å legge den på et sånt historisk bakteppe. Og noe av det som overrasket meg mest var jo hvor sent i historien man fant ut hva som faktisk gjorde at den ble stiv. For det at helt frem til 1500-tallet så trodde man at det var luft. At den fylte seg med luft. Og dette startet helt tilbake. Det var Hippokrates som først kom med den teorien. Senere ble den, og da var det at penis ble fylt med luft, og så hang den i sånne trinser i sammenbundet med testiklene, slik at når den ble erigert, så var det luften, og så var det et sånt vektstangsprinsipp som vippet den opp. Og beviset på det var at de som ble kastrert fikk fjernet testiklene, de kunne ikke lenger få ereksjon. Så da var den teorien bevist. Og den satt helt til Leonardo da Vinci begynte å gå på sånne offentlige henrettelser og så på det. Det var jo en stor happening det på den tiden. Og så på spesielt disse som ble hengt, og så at mange av mennene der fikk ereksjon i det de ble hengt. Og han snek seg da med på obduksjoner av disse mennene og kuttet av penis. Bør man ikke gjøre hjemme. Og da fant man ut at det var blod, faktisk så sent i historien. Ja, så først da man tenkte at man kunne liksom skjære over for å se. Ja. Ja, og nei, denne ble skåret over i 10.000 år da. Ja, ja nå har man jo fått et litt bedre bilde av det, men selv om dette er jo et av de organene som i hvert fall jeg har mest, altså jeg håndterer jo dette flere ganger om dagen, det må jeg jo. Men likevel så får jeg en del overraskelser når jeg leser boka di. Jeg har alltid tenkt at det å tisse var en, eller pisse, eller hva man nå skal si. Jeg sier tisse her da, tisse her, ja, det ble vi enig om. Det er jo det oftest, så jeg tenkte at det var hovedoppgaven, men det er det ikke. Neida, hadde det vært den eneste oppgaven, så kunne vi hatt et hull et eller annet sted på kroppen der det sildret ut. Det hadde ikke vært så praktisk i våre dager, men teoretisk sett så hadde det gått greit, eller vi kunne hatt det samme som kvinner, et kort lite urinrør. Sånn at penis har en oppgave egentlig, og det er å bringe menneskearten videre. Eller det gjelder jo alle dyr med penis, bringe artene sin videre, altså formering. Det er en utskytningsrampe for sædcellen. Altså det å tisse, det er bare en sånn bijobb, det, som ja. Mensen ikke har noe annet å gjøre, egentlig. Ja, den har... Det er jo en bonus for oss, da, i og med at vi da kan slenge den ut i tide og ut i det. Ja. Men er det... Jeg har en... Jeg vet ikke hvor jeg har den teorien fra, men jeg har fått det for meg at det er mer effektivt å sitte når man tisser, enn å stå. Ja, det er gjerne mellomrom, så kommer det opp sånne råd, og det... Som med så mye med menneskekroppen, så er svaret på det tja. Okay. Hvis du har en velfungerende vannlatning, en ung mann med velfungerende vannlatning, så har det ingenting å si. Hvis man blir eldre og begynner å få vannlatningsplager, som så å si alle menn får, og det kommer av prostataen, så er det noen som vil greie å tømme blæren mer effektivt når man sitter. Men det, vi er like forskjellige på innstillingen. Jeg har hørt sangen om at inni er vi like, det er jo bare tull. Vi er absolutt like mye ulike på innsiden, og for noen så vil man være formet sånn der inne at det er best å sitte, og for andre så tømmer de seg bedre når de står. Så man må prøve seg fra. Man må prøve seg fra, men man vet jo aldri liksom hva som funker best da. Nei. Så da kan man bare velge. Ja.
Det jeg merker det veldig lett å bare lage sånn guttastemning når vi sitter og snakker om, om dette her, så jeg håper det ok. Men vi må jo snakke, det er jo alvor også, og du var inne på dette her at mange bekymret, og da kommer du inn på dette med størrelsen. Men du som jobber med altså folk som da har, så lenge den fungerer, så det jo, så jo alt greit, men du møter jo da menn som har problemer av ulike slag. Hva det som de vanligste? Hold på å si feilene eller ting som må rettes opp i. Det jo, der må vi jo under dyn eller på kjøkkenbenken eller på hvor den skulle passe seg. Når det gjelder tissefunksjonen, så bryr jo ikke folk seg om størrelsen. Men størrelsen jo den store tingen som jeg var inne på i sted folk bekymrer seg for. I tillegg så det jo, når folk, ting som faktisk galt, så det jo gjerne potensen. Og det er selvfølgelig noe som blir vanligere jo eldre man blir, men også helt ned i tenårene og sånn, så det mange som får et eller annet problem med potensen, og det bekymrer jo veldig. Så potensen nok det store, og ellers for eksempel dette med for tidlig utløsning, en annen ting vel mange sliter på. Man har jo et veldig skjevt bilde av for eksempel hvor lenge samleie skal være. Der kan man jo igjen trekke inn litt at det pornofilmer som hvis man har en og en halv times pornofilm, så jo handlingen en veldig, i selve filmen en veldig liten del, 16 eller alder er den store delen, og man føler kanskje at man må holde på i hvert fall en halvtime, kanskje en time før man kan si at man en god elsker. Realiteten, et gjennomsnitt i samleie, bare under 5 minutter. Men kan du hjelpe de som kommer til deg med sånne problemer? Ja, mange ganger så kan vi jo det. Spesielt med potensen så det jo, der det jo, kommer det veldig an på årsaken selvfølgelig. Det en ung mann under 30 år for eksempel, så vil jo årsaken veldig ofte være psykologisk. Man kan for eksempel ha opplevd at man ikke fikk den opp eller den falt ned igjen for fort i forbindelse med en seksuell aktivitet. Og det kan jo ha skjedd på grunn av stress eller prestasjonsangst, eller man kan ha vært litt for full og slike ting. Og så neste gang så begynner man å tenke at uff, tenk hvis dette skjer igjen, og da skjer det igjen. Og så kommer man inn i en ond sirkel. Så der, i de tilfellene, det jo ofte nok å gjøre en undersøkelse, snakke sammen og berolig mot her det ikke noe galt. Og da kan vi første spørsmål du skal spørre da, får du ereksjon? Har du ereksjon når du våkner om morgenen, eller våkner du med en ereksjon om natten? Jeg svarer ja, så det ikke noe organisk feil. Og da det lettere å gjøre noe med. Ja. Ja. Du skriver i boka di, lytt til penis, så unngår du hjerteinfarkt. Hvordan lytter man til penis, og kan du utdype det litt? Ja, det går jo på dette, da må vi tilbake til potensen. For det årsakene til potensproblemer når man blir litt eldre jo veldig ofte at blodsirkulasjonen til penis reduseres på grunn av avleiringer i blodårene og at de blir tette og stive. Det akkurat de samme mekanismene som fører til hjerteinfarkt. Men i og med at blodårene som fører blod til penis mindre enn de store blodårene i hjertet, så vil det merkes først på potensen i mange tilfeller. Så hvis man ser for eksempel at de som har et hjerteinfarkt, så det over 70% når man graver litt i det, som også har hatt potensproblemer. Så det betyr på ingen måte at ereksjon og potens fører til hjerteinfarkt, snarere tvert imot, det god trening. Men det kan være et forvarsel. Så alle menn over 50 som får et reelt potensproblem, bør kontrollere dette skikkelig hos å gjøre en hjertekarundersøkelse. Kan du veldig ofte påvise at dette et begynnende problem og kan behandles, og dermed unngår du kanskje et hjerteinfarkt eller et hjerneslag 10-15 år frem i tid. Det andre ting man bør følge med på og passe på? Ja, det alltid lurt å passe på penis, men det, hvis man går til hjelperne dens, altså testiklene, så det jo noe som bør passes på der, og det jo dette med testikkelkreft, som en ganske vanlig krefttype hos unge menn.
og som har en fantastisk overlevelse på grunn av god behandling, men da må man jo finne den, og det finner man som oftest ganske lett ved å bli kjent med testiklene sine. Kjenn på dem en gang i uken i dusjen, sånn at du blir kjent på dem, for da vil du, hvis det plutselig dukker opp en hard kul eller hardt område, så vil du merke det med en gang og kan få sjekket det ut. Vi må snakke litt om damer også. Det ble mye menn her. Det er ikke uvanlig å gjøre narr av menn og deres manglende kunnskap om geografien i kvinners underliv. Hvordan står det til med kvinners kunnskap om mannens penis? De er jo litt mer opplyst enn oss sånn på generell basis, men det er nok noen ting der som de jo kan plukke opp. Her må vi jo igjen gjerne til den seksuelle bruken av penis. Der er det jo en del ting som kanskje, for eksempel dette med disse ereksjonene jeg snakket om på natten, og det berømte morgenbrødet. Mange har nok den oppfatningen at hvis samboeren eller mannen våkner opp med en hard penis, så er det fordi han har hatt en eller annen seksuell drøm eller lagt og fantasert om nabokonen. Men det stemmer ikke. Det er en ren fysiologisk årsak på dette, og menn har i gjennomsnitt 4 til 6 ereksjoner hver natt. Og spesielt kjent er jo denne på morgenen som har, og det har med de forskjellige søvnfasene å gjøre, og det har med svingninger i testosteronnivå å gjøre. Våkner du opp med en våt flekk, så har du hatt en seksuell drøm. Ja, og da kan du ikke skylle på noe annet enn nabokona. Nei, du må i hvert fall tenke fort. Ja, du skriver om et fenomen som det høres ut som en litt sånn superhelt, en fantompenis. Ja. Er det en sånn super overnaturlig en, eller hva er det for noe? Det er ikke navnet mitt på min egen i hvert fall, men dette er jo et fenomen som er veldig kjent når det gjelder de som har fått amputert et bein, eller en arm for den saks skyld, at man kjenner at foten er der fortsatt. Det kjennes ut som den er der, altså en fantombein. Og dette fant man ut på 1800-tallet at faktisk også var tilfelle for de som fikk fjernet penis. Det er jo heldigvis ikke så vanlig i våre dager. Tidligere så var det jo det brukt som en krigshandling, altså det var trofésamlinger og ikke minst en straffemetode. I våre dager så er det sjelden heldigvis, og det er 80% av tilfellene så er det en psykiatrisk syk person som gjør det på seg selv. Men det viser seg altså at nervene husker at penis var det. Men det er en stor, så de kjennes ut som den er der fortsatt, men det er en stor forskjell, for mens et fantombein for eksempel ofte den følelsen beskrives som ubehagelig og av og til vond, så beskrives generelt sett en fantompenis, den følelsen er mer behagelig. Så du glemmer aldri din første penis. Nei, hvis det er noen som har flere. Helt til slutt, så jeg har regnet litt på noe her, fordi at det er jo et uttrykk som heter å tenke med pikken. Det er jo stort sett ment i overført betydning, tror jeg, og det er ikke noe særlig positivt. Og så har jeg regnet litt, for at du har med i boka di disse gjennomsnittlige størrelsene, altså en gjennomsnittlig slapp penis, den er 9,16 cm lang, og har en omkrets på 9,31. Det gir et volum på 63,18 kubikkcentimeter, som jeg har gjort om til 0,6 desiliter. Gjennomsnittlig stiv, 13,12 cm lang, omkrets 11,66, som blir 142 kubikkcentimeter og 1,4 desiliter. Det er 0,8 desiliter med blod som fyller opp, som utgjør den forskjellen. Det blodet kunne jo ellers hjernen hatt bruk for når den tenker. Så jeg tenker, er det noe i det uttrykket at vi faktisk, altså det blodet vi ellers skulle bruke til å tenke med, forsvinner ned der, så vi kanskje ikke er like smarte?
når vi har ereksjon. Når jeg begynte å skrive boken, så var jo dette en av de tingene jeg tenkte var en myte. At vi tenkte med penis. Det er faktisk gjort studier der man har menn som først har en samtale med en meget attraktiv kvinne, og så blir bedt om å gjøre litt sånn avanserte oppgaver etterpå. Og de skårer signifikant dårligere etter at de har. Så noe er det faktisk, selv hvis de bare har snakket på telefonen med en dame med en litt behagelig stemme som de da tenker at er attraktiv, så skårer de fortsatt betydelig dårligere. Ja, så dere får bare unnskylde oss. Og det sier jeg tusen takk til deg, Sturla. Litt lengre pause mens det blir rigging til quiz her. Tissepause? Ja. Tissepause, gå ned og... Ja, dere vet hva dere skal gjøre.
Ok, så først sier vi intern. Det kan strømningen høre på, det det du sier. Ja. Ok, så vi sier det til alle. Ok, ja. Skjønner. Hallo, alle sammen. Er dere klare for quiz? Ja! Ja! Dere som er... Vi har jo også en gjeng der ute på det store internettet, så vi vil gjerne ha dere med i kommentarfeltet. Vi sitter her med hver vår laptop, ikke tilfeldig, så vi kommer til å prøve å følge med på hva dere skriver. Og hvis dere vil vite noe mer om dyrene vi nevner, eller ikke tror på fasiten, eller et eller annet, så bare legg igjen en kommentar. Så da tror jeg jeg skal klikke i gang denne. Først litt informasjon. Vi kjører quizzen sånn at dere legger inn svaret i Google Forms. Det ligger en lenke et eller annet sted i kommentarfeltet her, og også i eventet, som dere må klikke dere inn på, og da får dere et sånt svarskjema hvor dere skriver lagnavn og svarene på de forskjellige spørsmålene. Og vi kommer til å kåre beste lagnavn med premie, så det er bare å være kreative. Det går også an å lage sitt alias. Hvis du en person, så kan du lage et alias, og det teller også i lagnavnkonkurransen. Ja, så laget kan være alt fra 1 til 5 personer. Linken har vi dessverre ikke her på PowerPoint, men den ligger altså inne i kommentarfeltet på streamen. Og i vente et eller annet tror jeg. Den litt sånn for lang og tungvint til å skrive inn, så derfor har vi den ikke på ja, PowerPointen. Ja, det går fortere å bare klikke på den. Pass på at du snakker ordentlig. Ok, mens dere rigger til det, så vil jeg gjerne få introdusere den første quizmasteren i kveld, som er Hanna. Hun har skrevet en utrolig fin bok om evolusjon og alt det rare som dyrene finner på der ute, og hvorfor de gjør det, som heter Eventyrlig evolusjon. Og så har hun da bare tatt verdens kuleste masteroppgave og doktorgrad, synes jeg. Først så ble hun ekspert på hva slags mat fuglene egentlig liker. Er det meiseboller, eller er det pianetter? Og så tok hun en doktorgrad i fuglesperm. Så hvis du lurer på hva som er vitsen med sånn skrueformede spermceller, så må du finne Hanna etterpå og spørre henne om det. En siste ting er at denne boka er solgt til Sverige og ble nettopp også solgt til Russland. Så klapp i kommentarfeltet og i virkeligheten. Og da skal jeg få presentere Katarina Vestrø. Hun forsker også på bittesmå ting. Hun forsker på celler her på Universitetet i Oslo. Hun har skrevet en bok som heter Det første mysteriet, som kom til 2018. Og den er solgt til over 20 land, så Russland er kult, men altså, 20 land, det er veldig bra. Og så nå har hun nettopp nå gitt ut Dyrenes rekordbok, som er en superkul barnebok om de utrolig rare dyrene som finnes der ute, som hun har laget sammen med søsteren sin, Linnea. Og den er, ja, den anbefaler jeg på det sterkeste. Så har hun også en Instagram-konto som hun og søsteren driver, som heter Dyrefakta, som er kjempekul, og den anbefaler jeg alle å følge, og der kommer det sånne små oppdateringer om de kule, rare dyrene der ute. Ja, det var kanskje ja. Det. Ja, det var oss. Da håper jeg at folk har funnet fram til Google Forms-skjema og er klare, så vi kan starte med det første quiz-spørsmålet. Og det vi lurer på da er hva som er verdens lengste dyr. Er det A. kjempeslimorm, B. blåhval eller C. australsk hvitprikket manet? Verdens lengste dyr. Og det er lov til dere som følger med der ute og som gi et livstegn i kommentarfeltet. Hva tror dere er svaret? Tenker dere noe rart om dette? Og så vil jeg også nevne at på slutten av quizzen så kommer vi til å løfte frem vår kule virtuelle bokhandel, hvor dere kan kjøpe disse bøkene til for eksempel en julegave. Og da kan dere også finne svaret til neste quiz. Det er veldig, veldig mye nyttig informasjon i disse bøkene. Ja, tror du folk har tenkt så herlig? Skal vi rulle opp neste spørsmål? Vi kjører på. Vi kjører på.
Og det et spørsmål fra meg. Og spørsmålet hva paddiguanens måte å forsvare seg på? Det at den promper høylytt? At den spruter blod fra øynene? Eller at den lukter råttent kjøtt? Jeg synes alle tingene virker jo ganske lurt, da, sånn umiddelbart. Altså, jeg kan jo avsløre at den gjør ikke alt sammen, men det burde den jo gjort. Da hadde det vært et veldig charmerende dyr, tenker jeg. Sånn høylig tromper som lukter råttent kjøtt og spruter blod ut av øynene. Neste populære kjæledyre, tenker jeg. Ser det som folk begynner å bli ferdige? Skal vi hoppe videre? At dere jo så utrolig flinke og raske. Da lurer jeg på omtrent hvor gammel en håkjæring når den blir kjønnsmoden. Det altså dette beistet dere ser på bildet her, og alternativene A. 150 år, B. 35 år, eller C. 2 år. Yes, skal vi rulle videre? Vi ruller videre. Spørsmål 4. Hvor varmt blir det når pistolrekka knipser med klørene sine? Jeg skal forklare litt grann. Du ser den store røde kloa her. Den knipser utrolig mye energi i den kloa. Da blir det så mye energi at det blir veldig varmt i et bittelite millisekund innen den kloa. Hvor mange grader blir det? Det A. 100 grader. B. 500 grader, C. 1000 grader, eller D. 5000 grader. Det veldig stille i kommentarfeltet. Kommentarfeltet der. Det noen kule lagnavn dere vil dele med oss, kanskje? Det lov flere som sitter her også å kommentere i kommentarfeltet. For det veldig lov. Ja, skal vi gå videre? Vi går videre. Ok, jeg måtte ha med et spørsmål om tiss. Jeg valgte dette. Hvordan lukter tisset til en binturong? Også kjent som mårbjørn. Lukter det som løk, som neglelakkfjerner, som popcorn eller som sojasaus? Den ganske søt. Ja, det ser litt ut som en sånn trist eldre herre, synes jeg. Ja. Han ser litt skuffet ut over livet. Kanskje han litt skuffet over hva tisse lukter? Fin bart, veldig fin bart. Vi tar videre. Ja. Spørsmål nummer 6 om blaskjæremaur. Hvor store kan tuene til blaskjæremaurene være? De har altså tuer som under bakken, ikke sånne tuer som vi ser i skogen her, med ganger og huler og sånt. Og hvor store kan disse tuene bli? Det 4 meter dype og 10 meter diameter? Det 8 meter dype og 80 meter i diameter? Eller det 80 meter dype og 160 meter i diameter? De veldig kule, de bladskjermene. Ja, de kjempekule, og de har jo sånne store samfunn hvor de har forskjellige roller i samfunnet, og noen av dem liksom forsvarer tua, andre liksom sånn skjærer blader og tar dem med tilbake til tua for mat, og så har de har sånn sopp som de har sånn landbrukssystem, hvor det vokser sopp på disse bladene, og så blir det, sånn de bruker soppen som mat da. De er liksom små bønder? De er rett og slett små bønder. Det er veldig, veldig fascinerende. Greit, vi går videre til spørsmål nummer 7. Og da skal jeg lese opp 3 påstander om pangolinen. Og det 2 sanne og 1 som ikke er sann. Og dere skal da svare hvilken det som ikke er sann. Så, påstand nummer A pangolinen kverner opp maten ved hjelp av steiner i magen. B. Pangolinen har en tunge som like lang som kroppen. Og C.
Skjellene til pangolinen inneholder et kreftforebyggende stoff. Jeg lurer på hvilken påstand som ikke er sann. Stakkars pangolinene. De har hatt en PR-krise i år. En dårlig år for pangolinene. Ja, det er det. Det er liksom pangolinene og flaggemusene. De kom ikke helt heldig ut av det. Eller, det vil si, kanskje mange ikke visste hva pangolin var, og nå vet det, og de er veldig, veldig søte da. De er veldig kule, faktisk. Den er ekstra søt, synes jeg. Ja, jeg prøvde å finne en ekstra søt. Man kan jo kanskje si at det egentlig er bra for dem, da, fordi før, altså, kanskje folk har blitt litt reddere for dem, og det egentlig er bra for dem, fordi de er i fred. Nå har man jo funnet grunn til å gå rundt og være redd for flaggemus sånn, i hverdagen, men vi skal jo helst la disse ville dyrene være i fred, så kanskje det er greit at folk ikke... Ja, at folk har en idé om at det viruset, men kanskje ikke sånn veldig dumt, egentlig. Kanskje ikke. Vi går videre til neste spørsmål. I 1822 fant tyske forskere ut at fugler flyr sørover om vinteren. Det vet vi jo alle nå, men det var så, altså i 1822 at de fant ut hvor fuglene ble av om vinteren. Hvordan fant de det ut? A. Er at de skjøt ned en stork i Tyskland, som hadde en afrikansk pil i halsen. B. De brukte en nymotens radiosender på en fugl. C. De satte en ring på foten til en fugl og fikk brev fra afrikanske forskere som da hadde funnet denne fuglen i Afrika. Og C. Er at de fuglene som kom tilbake på våren hadde lysere solblekede fjær, så da måtte de ha vært et sted med mye sol. Det er rart å tenke på at det var liksom noe man fant ut, for det har jeg liksom vokst opp med å høre at... Altså, det her var veldig fascinerende, fordi før dette så var det utrolig mange rare teorier om, eller hypoteser heter det vel, om hvor fuglene var om vinteren. Det var liksom alt fra at de gjemte seg under snøen, de gjemte seg i busker, de fløy til månen, var en populær... Var det populært? Ja, nei, ok, jeg aner ikke hvor populært det var, men det var noen som sa det. Og en hel rekke liksom, med sånne fantasifugler, nei, de under vann i innsjøene, under isen, der bodde fuglene om vinteren. Ja, veldig litt sånn varierende fantasifugler. Mm. Yes. Vi tar spørsmål nummer 9, og da lurer jeg på hvilke dyr som driver med såkalt spyttklining. Mennesket er ikke alternativ her, men av disse dyrene. Er det rødrev, eller B, pinnsvin, C, springfrosk, eller D, løvgresshoppe? Jeg får litt sånn spennende bilder i hodet. Nå. Vent til du ser fasiten. Hvordan kliner gresshopper, liksom? Ja, det er mange interessante bilder, men jeg gleder meg til fasen. Ok, jeg vet svaret. Skal vi gå videre? Yes, vi går videre. Yes. Og spørsmålet 10 handler om hvordan fuglene klarer å fly i flokk i samme retning uten å krasje. Det høres kanskje banalt ut, men når man ser sånne store fugleflokker som flyr rundt, så er det jo egentlig ganske fascinerende hvordan de klarer å komme seg i samme retning. Altså, de avtaler jo ikke de... Så, ja. Hvordan gjør de det? A. De følger anvisningene fra en lederfugl. B. Alle fuglene holder alltid samme avstand til naboene rundt seg. Og C. De bruker tankeoverføring. Nå burde vi hatt noe sånn der spenningsmusikk, egentlig. Ja, egentlig. Ja. Ja. Det samme gjelder for så vidt også fiskestimer, kan jeg avsløre. De fleste dyr okay, vi har fått en kommentar. Vår første kommentar er en klage på at det går litt fort. Så vi skal roe ned litt her. Okay. Vi må rett og slett... Vi må småltake litt mer. Vi må småltake mer, vi er så ivrige på quizzen. Ja. Vi burde rett og slett forberedt oss mer på småltak. Ja, men jeg er så redd for at jeg skal avsløre, fordi dette spørsmålet synes jeg var veldig morsomt da. Så er jeg litt redd for å avsløre noe. Ja, ikke sant? Fordi... Så da ble jeg litt stille, rett og slett. Ja, jeg kan prate om det her lenge, merker jeg. Men det er vanskelig å gjøre det uten å avsløre hva som faktisk er greia. Så det er liksom enten fuglesperm eller fugleflokker du tar på nachspiel? Ja, altså, forspill, ja. Jeg kan avsløre at fuglesperm fungerer utrolig bra på fest. Det tviler jeg ikke på.
Folk blir veldig, veldig fascinerte. Da jeg begynte å jobbe med fuglesperm, så var jeg jo redd for at folk skulle synes det var ekkelt, og liksom ikke ville snakke om det, og var sånn, hvorfor gjorde du med det, liksom? Men det ikke tilfellet, det helt at alle uten unntak jeg har snakket med, har vært sånn, oi, så rart, og spennende, liksom. Og det skikkelig som party conversation starter. Funker veldig bra. Kan anbefales. Vi har også fått et spørsmål. Vi kommer til å vise spørsmålene igjen før fasiten kommer, og det kan vi absolutt gjøre. Da må jeg bare huske å rulle bakover, baklengs igjen. Men ja. Det kan vi gjøre. Det var lurt. Det skal vi ja, jeg holdt på å skrive svar, men selvfølgelig dere hører jo på, så det trenger jeg ikke. Ok, vi går videre. Jeg lurer på, dette er også da en liten rekord på gang her. Jeg lurer på hvilket av disse dyrene som har flest øyne. Er det katteedderkoppen, kolossblekksprut eller kamskjell? Ville du ha tre dyr på K? Var det målet? Det har kanskje vært et underbevisst mål da jeg prøvde å lage liksom matchende alternativer her. Da får jeg spørre hvordan celler fungerer på fest. Er det også like spennende? Jeg jukser litt, så jeg pleier også å ta spermceller på fest, tenker jeg. Selv om jeg ikke holder på med det direkte. Men jeg har jo skrevet en bok om alt som skjer fra unnfangelse til fødsel, og det er jo ganske mye gøy med unnfangelsen. Da. Ja, og bananfluer har jo da 2 meter lange spermceller. Ja. Så det er et bra partytriks. Det er et bra partytriks. Sperm generelt funker bra på fest. Det er liksom take-home-message fra oss. Men det passer jo fint at vi begynte å snakke om det etter en penisbok. Jeg tror kanskje vi har blitt litt påvirket av programmet. Det kan hende det. Ja. Mm. Emil sier at han skal snakke om fuglesperm på første fest etter korona. Det anbefales. Det er bra. Mye tid til å lese opp da. Men man kan jo også for all del snakke om hvorfor fisker klatrer i fosser på fest. Men da burde man jo selvfølgelig ønske seg eventyrlig evolusjon til jul. Ikke sant? Det, altså, det kan jeg si. I begge disse bøkene er det jo mye fun fact som går an å briljere med på fest. Det er ingen tvil om det. Vi tar spørsmål nummer 12. Og det er om en fugl, en veldig kul fugl. Og hva gjør atlasgartneren for å imponere hunden? Dette er altså hannen, atlasgartneren. Han flyr høyt opp og synger en trall. Han løfter vingene og danser frem og tilbake. Han bygger en hytte av pinner og pynter den med blå blomster. Eller han legger masse frø i en haug og lar hunden spise av dem. Jeg synes den har så fint navnet, Atlas Gartner. Ja, men det jeg synes litt fascinerende at det ikke Atlas Gartner, det en K der også, Atlas Gartner. Så nei, jeg vet ikke helt hva Atlask er. Nå tenkte jeg at jeg kanskje hadde, at vi hadde skrevet det feil. Nei, det Atlask. Det den heter. Ok. Så hvis noen der ute har lyst til å kommentere i kommentarfeltet hva en Atlask er for noe, så er det fritt fram. Historien bak navnet. Jeg kan lære noe jeg også. For den heter jo helt annet på engelsk. Ja, den heter Satin Bowerbird. Hmm. Det gjør den. Ja, da skal vi gå videre. Nesten så jeg ikke tør, men vi prøver. Vi skal jo gå gjennom alt en gang til da. Ja. Jeg lurer på hvilken fasong hjernen til en blekksprut har. Er den formet som en valnøtt, en smultring, en tallerken eller en pyramide? Hvilken fasong har hjernen til en blekksprut? I mellomtiden kan jeg nevne at blekkspruter har blått blod, så det er mye som er rart med disse skapningene. Snakker om rare skapninger, det er det jo plenty av den boka der. Nå i forrige helg så satt jeg og leste den, og så etter vi holdt på å forberede denne quizen, så sitter kjæresten min og leser denne boka, altså dyrenes rekordbok. Så etterpå så liksom, så sitter han der og sier han, jeg har fått et nytt favorittdyr. Yes! Hvilket? Og hvilket dyr var det? Det er bjørnedyr. Bjørnedyr! Ja! Bjørner er, seriøst, de er sykt kule. Vil du fortelle litt om bjørnedyr? Ja, det blir litt på siden, men vi har jo da valgt å gi bjørnedyr rekorden tøffest i alle kategorier. Inkludert det dyret, de tåler mest stråling, de tåler høyeste temperaturer, laveste temperaturer, mest trykk
Og det finnes til og med kanskje bjørndyr på månen. Så... Finnes de på månen? Kanskje? Ja, det var en liten krasjlanding, og så det mulig til å hente opp noen bjørnedyr. De skulle egentlig ikke ut på månen, da, men nå de der. Da. Og så tror man da, at de kanskje fortsatt lever, men de i en sånn dypt valetilstand, da, for det det som trikset deres. Veldig fascinerende. Her har vi fått en kommentar fra Caroline, som sier at atlask et annet navn på sateng. Så det en satengartner. Det gir jo faktisk mye mening, og den har jo litt sånn glinsende fjær også. Da lærte jeg faktisk noe nytt om mine dyr i dag. Tusen takk, Caroline. Vi har også fått et spørsmål. Hva burde man mate ender med? Har hørt at brød egentlig dårlig for dem? Ja, skal vi hoppe til neste spørsmål, og så kan vi ta det. Vi tar det i neste pause. Ja. Hold på spenningen. Da lurer jeg på, hvor stor en påfull edderkopp? Det denne karen her. Ganske kul, om jeg får si den selv. Den omtrent 15 centimeter, omtrent 5 centimeter, eller omtrent 5 millimeter? Den bor i Australia, hvis noen skulle lure på det. Så var det ender. Hva bør man mate ender med? Det ikke direkte farlig for dem å spise litt brød, men brød for fugler litt sånn junk food på en måte. Det særlig loff, det bare karbohydrater, det liksom ikke noe. Det liksom om vi spiser loff hele tiden, det ikke noe bra for dem, fordi de får ikke noe vitaminer og mineraler og alle mulige andre sånne ting, fiber og sånne ting. Så grovt brød ganske bra. Havregryn kan funke, kokt ris, sånn druer, erter. Ja. Det viktigste liksom ikke masse brød. Hvis du bare kaster, ser sånn folk som hiver svære brød, og det blir bare så blir det liggende, og så blir det liksom ekkelt og ikke spist opp, og nei. Så litt sånn variert mat. Men det ikke sånn som med pinnsvin som blir skikkelig dårlig av melk og som kan dø av det? Nei, det ikke okay. Sånn. Ja, men det hjelper på samvittigheten min, for jeg har matet mange igjen i min oppvekst. Nei, man kan mate det med god samvittighet, men ikke sånn store mengder med loff helst. Ja. Okay. Og ikke sånn at det blir liggende og råtte. Ja. Okay. For da kan de bli syke. Ja, for da kommer de om noen dager og spiser det råttende brødet. Ja, ikke sant? Og salt skal de heller ikke ha. Ok, så en liten porsjon grovt brød med lite salt, så en fornøyd. Yes. Da har vi kommet til det siste spørsmålet. Spørsmål nummer 15. Jeg kommer til å lese opp, vi har diktet opp ett av disse dyrene, men de andre finnes. Så det bare ett av dem som falskt. Og dyr nummer A en frosk som lukter pianøttsmør. B en fisk som kan spå været. C. En primat med melkekjertler i ansiktet. Eller D. En haj som gnager hull i internettkabler. Jeg lurer liksom på hvordan alle får til det. Ja, vi må jo bli litt kjent med de ekte dyrene etterpå, når vi tar fasiten. Det må vi faktisk, rett og slett. Eivind skriver på Facebook at det blå blodet, regnet til blekspruten, kommer av kobolt, grunnstoff nummer 27. Jeg trodde faktisk det var kobber. Du trodde det var kobber? Ja. Ja. Kanskje være en vitenskapig disput der? Kanskje. Ellers er jeg dårlig på sånne engelske navn på grunnstoffer, så kan jeg blande sammen til. Det kan jeg. Jeg veldig dårlig til å huske fakta generelt, som litt sånn utfordrende når man skal holde foredrag om ting. Om fakta. Ja, like best å skrive. Jeg helt enig. Kan sjekke ting. Vi tar og går litt baklengs gjennom quizzen. Eller vet du hva, jeg hopper tilbake til det første, ellers så blir det vi bare helt forvirret her. Så vi raser inn. Dere som fornøyd med alle svarene kan begynne å sende det inn, men det var noen som gjerne ville se en gang til, så jeg bare går veldig kjapt gjennom. Alle spørsmålene. En, det var hva verdens lengste dyr, kjempeslimorm, blåval eller australsk hvitprikket manet? To, hva paddiguanens måte å forsvare seg på? Promper den høylytt, spruter den blod fra øynene eller lukter den råttent kjøtt? Så var det nummer tre, hvor gammel en hårskjæring når den blir kjønnsmoden? 150, 35 eller 2 år? Hvor varmt blir det når pistolrekka knifser med klørene sine? Det 100 grader, 500 grader, 1000 grader eller 5000 grader? Hvordan lukter tisset til en binturong?
Lukter det løk, neglelakkfjerner, popcorn eller sojasaus? 6. Hvor store kan tuene til bladskjermaurene være? Det 4 meter dype og 10 meter diameter? 8 meter dype og 80 meter I diameter? Eller 80 meter dype og 160 meter I diameter? Så var det nummer 7. Hvilken påstand om pangolinen ikke sann? Det var det med kverner opp maten med steiner I magen, tunge like lang som kroppen, eller skjell som inneholder et kreftforebyggende stoff. Spørsmål 8. I 1822 fant tyske forskere ut at fugler flyr sørover om vinteren. Hvordan fant de det ut? A. De skjøt ned en stork som hadde en afrikansk pil I halsen. B. De brukte en nymotens radiosender på en fugl. C. De satte en ring på foten til en fugl og fikk brev fra afrikanske forskere. Og C. Fuglene som kom tilbake på våren hadde solblekede fjær. Og så var det hvilke dyr driver med spyttklining? Rødrev, pinnsvin, springfrosk eller løvgresshoppe? Spørsmål 10. Hvordan klarer fuglene å fly I flokk I samme retning uten å krasje? Følger de anvisningene fra en lederfugl? Holder de alltid en viss avstand til alle naboene sine? Eller bruker de tankeoverføring? Og så, hvilket av disse dyrene har flest øyne? Katte, edderkopp, kolossblekksprut eller kamskjell? 12. Hva gjør at Atlas-gartneren? Hva gjør han for å imponere hunden? Flyr han høyt opp og synger en trall? Løfter han vingene og danser frem og tilbake? Bygger han en hytte av pinner og pynter den med blå blomster? Eller legger han masse frø I en haug og lar hunden spise dem? Så var det blekksprutjernens fasong, valnøtt, smultring, tallerken eller pyramide? Hvor stor en påfugledderkopp? Det omtrent 15 cm, omtrent 5 cm eller omtrent 5 mm? Da har vi forresten fått oppklart blodmysteriet her. Det var kobber som fargen til blekksprutens blod. Så da kan jeg puste lettet ut der. Veldig bra. Jeg kan kalle meg en blekksprutnerd. Veldig bra. Og så var det da hvilket av disse dyrene har vi diktet opp? Frosk som lukter peanøttsmør, fisk som kan spå været, primat med melkekjertler I ansiktet eller en haj som gnager hull I internettkabler. Og da begynner vi å nærme oss en frist for innsending her. Lever svarskjema. Ja. Vi venter vel noen få sekunder på de siste etternølerne. Ja, jeg kan jo nå følge med på om det har kommet. Oi, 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 her har det kommet inn svar. Dette gøy. Spennende, spennende. Vi har 18 svar foreløpig. Mye bra lagnavn her. Å nei, det blir vanskelig å velge. Dette blir gøy. Jeg tror vi må gi litt heder og ære til flere lagnavn her. Skal du kanskje lese opp noen eksempler mens vi venter på at folk skal levere inn svarskjemaene? Ja, men jeg føler vi må gjøre det på rettferdig vis her. Ja, vi kan kanskje ikke avsløre det. Jeg kan ikke avsløre for mye akkurat nå. Før fristen ute. Nei, det sant. Men du har, eller du, sier jeg, vi har fått et spørsmål som jeg ikke kan svare på, så kanskje du kan det. Hvorfor har dolkhaler babyblått blod? Nå kan ikke jeg veldig mye om dolkhaler. Det egentlig Anne Sverdrup Tygeson som burde snakke om det. Hun har jo skrevet om de I boka si, faktisk. Og det disse man henter denne medisinen? Stemmer, ja. Det stemmer. Jeg tror det også at det kobber I blodet. Jeg tror det det samme. Men jeg skal ikke si det for sikkert. Lever de dypt I havet? De lever I havet, om det så dypt vet jeg ikke, men de kommer nå opp på strendene for å pare seg I hvert fall. Fordi kobber ganske lurt, så dette kobbersystemet da, visstnok ganske lurt når man lever dypt og I kalde temperaturer. Ja, kanskje det noe det samme, ja. Vi får ta og sjekke opp. Vi får sjekke etterpå. Ja. Ja, rett og slett. Men det, jeg tror det også kobber, ja. Ja. Ikke kobalt. Jeg vil spørre, hvorfor ser man aldri duebabyer? Jeg elsker at folk spør om det. Det så mange som spør om det, hvorfor man ikke ser duebabyer. Men ser du noen andre fuglebabyer? Hvorfor det alltid duer? Folk spør om duebabyer. Nei, det jo fordi de I reirene sine da.
De kan som, jo... ligger litt, som ligger litt tilgjengelig til, kanskje. Altså, det, de lager jo ikke reir midt på... Liksom. Nei, for jeg tenkte kanskje at en due kunne laget et reir bak en søppelkasse. De er så urbane, ikke sant? Du vet jo at de andre har inne i trærne i skogen, men... Ja, men det gjør de jo også. Så det er jo ikke helt uvanlig at noen får et dureir, for eksempel, på, liksom, i et hjørne av balkongen eller noe sånt. Det skjer jo, og da får du jo en liten duebaby etter hvert. Så da ser man en duebaby? Da ser man jo, men da må man jo liksom... Du ser det jo kanskje litt sånn underifra, da må du jo oppi der for å se de babyene, så du skal jo prøve litt da. Men, det ikke, men de eksisterer, jeg lover. En ny del av plottet her er jo da at Emil har duebabyer på loftet. Jeg tror han bare ikke har vært på loftet. Nei, det er Linnea som... Ja, de bor samme sted. Så oh, ja, de, oh, ja, ok. Oh, ja, litt, her må noen en tur på loftet for å se duebabyene. Jeg tror Linnea må ta med Emil opp på loftet en tur. Da tror jeg vi skal begynne å gå gjennom fasiten. Men i mellomtiden så... ja, nei, vi har jo... Ja, her fasiten, ja. Jeg skal bare sjekke... Jeg må bare skru av, sånn. Nå det stengt, sånn at ikke noen begynner å levere inn mens vi tar fasiten. Det, det hadde jo ikke gått det om. Hadde, nei, det hadde gått om. Ja. Emil spør, de i rede helt til de er fullvoksne, liksom? Nært nok til at du sannsynligvis ikke ville sett forskjell. Ja. De må jo kunne fly for å komme seg ut av reiret, så da de jo rimelig voksne. Yes. Verdens lengste dyr, det var da denne skapningen her. Som er lenger enn blåvalen. Så blåvalen er liksom størst, kan man si da. Den er, for den er jo veldig tung og veldig stor. Men hvis du går på bare lengde, så vinner kjempeskimormen. Og den ser da ut som en slags skolisse noen har glemt på avbunnen, og heter bootlace worm på engelsk. Hvis dere vil finne ut andreplassen, blåvalen er faktisk tredjeplass, så kan jeg avsløre at det faktisk er en helt vanlig brennmanet. Det vil si ikke en helt vanlig en, for det ville være et veldig langt eksemplar, men brennmanetene som lever veldig langt nord, de får utrolig lange tråder og kan bli 2 meter i diameter. Så det kan dere tenke på det når dere skal sove i kveld. Og så er det paddiguan, som en av mine favoritter fra min bok. Den spruter blod fra øynene. Den bor i Texas, og når den blir truet av en sulten rev, så lukker den blodårene som går ut fra hodet, og så har den sånne bittesmå blodårer rundt øynene som ligger helt i kanten av øynene, i huden der, og så bygger trykket seg opp så stort inni hodet av blod, at de eksploderer, og så fyker det blod opp til 2 meter så rett i ansiktet på den forfjamsede reven, og så kan paddiguanen løpe seg vei. Men hva planen videre? Liksom, går det greit med paddiguanen etter det? Ja, ja, så den løper seg vei mens reven står der og sånn. Og så kan den løpe da, og så er den jo liksom kamuflert og ganske rask og sånn. Den har jo også pigger. Så det går, den får ikke for stort blodtap? Åja, sånn ja. Nei, jeg tror ikke den taper så veldig mye blod, men den får jo litt sånn små sår rundt øynene da. Så det er på en måte, det er kanskje derfor ikke alle organismer har det, det er liksom fordel og ulemper her. Ja, tenk hvis man liksom blir stresset, så bare pff. Så er det da hårkjæring. De blir ikke kjønnsmodne før de er 150 år gamle. Så her tror jeg vi må snakke om en av verdens lengste barndommer. Den går rundt i 150 år og venter på å bli voksne. Stakkars. Og så er det pistolreka som knipser. Det blir, det er ikke tull, det er helt sant at den er sånn, ja, noen få centimeter lang, sånn en håndsbredd lang cirka. Når den knipser så blir det over 5000 grader, som er like varmt som solas overflate, og det kommer et bittelite lysglimt. Og det gjør den da, fordi da kommer også sånn sjokk. En sånn sjokkbølge som svimeslår små fisker som svømmer rundt i vannet rundt den, som den da kan spise. Det fungerer utrolig bra, og det finnes flere hundre pistolrekearter i alle verdens hav. Det var så lurt å knipse at de rett og slett har tatt alle verdens hav. Ja. Ja, så da den utviklet seg, den der knipseegenskapen. Det er ikke helt knipsing da, altså det er en sånn mekanisme hvor den liksom... Den åpner kloa, og så klarer den som ikke lukker den igjen, for det er en sånn mekanisme som låser den, og så prøver den å lukke den igjen, så går det liksom ikke, og så plutselig så er det en muskel som åpner den, og så smeller den igjen. Og da det utviklet seg, så begynte pistoldrekene å spre seg, fordi det funker så bra. Fordi det kan man, altså de andre fiskene rundt dør av det her, eller ikke? De blir svimeslått i hvert fall, ja, sånn at de kan bli spist. Lurt.
Ja, så var det da popcorn-tiss. Det ser jeg jubel bak I salen. Jeg lurer på, og det som veldig gøy for meg nå at jeg skal se hva folk har gjettet etterpå. Det min favorittdel av disse quizene. Ja. Og jeg sitter og tenker hardt på hva jeg skal velge som alternativ når virkeligheten så sprø. Yes. Vi liker å, og de mest ekstreme verdiene stort sett riktige her. disse bladskjæremaurtunene kan faktisk bli opp til 80 meter dype og 160 meter I diameter, som ganske utrolig. Det da åpenbart mange millioner maur som bor I et stort, stort samfunn. Mm. Og så pangolinen, den, altså disse skjellene består av akkurat det samme som neglene våre. Det bare keratin I dem, så alle disse heksekunstgreiene fra pangolinskjell bare tull. Det ikke noen kreftforebyggende greier I det, med mindre, jeg vet ikke om negler kreftforebyggende da, altså, men da kan du begynne å bite negler. mer økonomisk, kanskje. mer økonomisk. Så ja, pangoliner har ikke tenner. Så de tar og bare suger I seg maten, og så kverner de det opp, og så spiser de da noen steiner da, som hjelper med å kverne opp maten inni magen. Og så har de da en tunge som like lang som resten av kroppen. Så tungen liksom festet nede ved hoftene til pangolinen. Dette jo litt sprø, må jeg jo si. Tyske forskere fant I 1822 ut at fuglene flydde til sørover fordi de skjøt ned en stork som hadde en afrikansk pil I halsen. Dette da bildet av den aktuelle storken som finnes på universitetet I Rostock I Tyskland. Ja, det rett og slett det som historien, at det kom en stork flyvende, de skjøtene som man gjorde de dager for å samle inn til universitetene. Og så hadde den denne pilen, som da åpenbart var en amerikansk stammepil gjennom halsen. Jeg synes det også veldig imponerende at den stakkars storken har jo flytt helt fra Afrika med en pil eller spyd nesten gjennom halsen. Det kan ikke være veldig behagelig. Der den I hvert fall. Man kan dra til et eller annet zoologisk museum og se den der. Ja, I Rostock. Ja, spyttklining, det altså pinnsvin som gjør det her. De driver og spytter ut masse skummende spytt, og så slikker de inn alle piggene sine ved det. Og det blitt diskutert en del hvorfor de gjør det, og noen lurer på om de gjør det for å for faktisk gjøre seg selv, gi seg selv et giftvåpen, fordi pinnsvin kan spise veldig mange gifte ting, og de blir ofte sett tyggende på sigarettsneiper og alt mulig rart. Og så kan de da få den giften ut I spyttet sitt og smøre seg inn med det. Noen andre lurer på om det at det hjelper mot parasitter. Og her ser dere da et bilde av spyttklining in action. Jeg ser forresten at tiden går veldig fort, så vi burde kanskje være litt effektive her. Ja. Men det her da, fugleflokker, her også jubel I salen. De prøver da, altså, hver enkelt fugl prøver å holde en viss avstand til sine 6-7 nærmeste naboer, og da blir det automatisk til at de holder flokken. Og når flokken svinger, så det fordi en fugl kanskje skvatter et eller annet, og så blir det sånn følgefeil rundt hele da. Men det som litt morsomt at før I tiden, og nå snakker jeg ikke om veldig lenge siden, men I 1930 så var det en forsker som foreslo at det her måtte være tankeoverføring. En seriøs vitenskapelig artikkel I 1930 som brukte telepati som forklaring for fuglebevegelser. Yes, ok, vi prøver å effektivere. Her ser dere et nærbilde av kamskjelløyene. De kan ha opp til 200 stykker. De ser ut som små blåbær. Så det kan du tenke på neste gang du ser kamskjell at det 200 øyne som stirrer tilbake på deg. Og de visst nok ganske bra, de øynene også. Kolossblekkspruten har bare 2 øyne, men det til gjengjeld de største øynene som finnes. Det her følte jeg nesten vi avslørte litt da vi oversatte til engelsk, Katrine, for oss har jeg sett en bowerbird. Den lager da hytter som på engelsk kalles bower. Ja, vi bruker ordet hytte, for det det nærmeste man klarer å beskrive det med, men de lager altså den lille hytta her med pinner som de ikke bor I, de har ikke fugleungene sine I den eller noe som helst, de bare bruker den til å imponere hunden, og så løper de rundt den og gjør en sånn liten dans også. Og det må sånn. Være blått, liksom? Ja, den her det blått som gjelder, og gjerne sånn plastikkbite hvis de finner det, og ja, ganske kreativt.
Yes, hjernen til en blekksprut formet som en smultring, og den ligger rundt spiserøret. Noe som jo egentlig ganske sånn risikosport, fordi se for deg liksom at du svelger en litt stor bit av noe. Du vet ikke engang du liksom kjenner maten litt sånn nedover spiserøret. Det jo ganske bra at vi ikke risikerer hjerneskade når det først skjer, men det kunne jo skjedd med en blekksprut da. Påfladekoppen en liten og søt, den omtrent 5 mm og kan danse rundt på fingernælen din. Den gjør en kjempekul dans som du ser her, og vifter med armene og sånn. Anbefales å søke opp på YouTube. Og hvis hunden ikke liker den dansen, så spiser hun hannen. Så det Peacock Spider på YouTube mitt hettips I dag. Jeg må bare si at du må nok, det mye fugleprat I chatten her, så mens jeg finner vinneren, så må du ta en runde. Jeg skal bare gi svar på siste spørsmål her. Og da det altså en primat med melkekjertler I ansiktet, som etter alt jeg vet ikke finnes. Men peanutsmørfrosken finnes. En fisk som kan spå været finnes. Den endrer adferden sin rett før været skifter. Så altså, vi har vært litt rause med definisjonen på spå været her. Og haier som gnager hull I internettkabler et reelt problem. Google driver og pakker inn internettkabler I det samme stoffet som man har I skuddsikre vester, fordi haiene hele tiden svømmer ned og begynner å bite løs på de kablene. Og det fordi haier har en egen sans som gjør at de oppfatter elektrisitet, så de tror det mat og begynner å spise på det, fordi hva annet skal være elektrisk? De bare vant til at levende skapninger det. Uff, stakkars. Ikke lett å være haier. Ikke lett å være haier. I moderne samfunn. Yes, da skal vel du gå gjennom og finne vinneren. Vinnerne. Det skal jeg. Og så jeg lover å svare på fuglespørsmål etter hvert. Hvis ikke rekker noe, så tar jeg det I chatten etterpå, lover jeg. Og mens Katarina driver med disse Google Forms og finner en vinner, så skal jeg nevne vår kule virtuelle bokhandel. Vi hadde jo tenkt å selge bøker live her, men I situasjonen så får vi jo ikke lov til det. Så derfor har vi laget en virtuell bokhandel hvor dere kan bestille bøker og få de hjem I posten, eller hente de hos oss hvis dere ikke har lyst til å bruke penger på porto. Her har vi til og med en QR-kode, så vi gjør det skikkelig lett og det, å støtte oss på populærvitenskap med kanskje noen som tar en julegave, eller det jo julegaver, særlig hvis man har noen barn, så tenker jeg at en dyrens rekordbok må være en av årets heteste julegaver. Så vi lar den stå der, og så skal jeg bare se hva som var disse fuglespørsmålene. Veldig, veldig gøy med fugler. Det alltid veldig mange folk som lurer på masse forskjellige ting om fugler. Rebecca lurer på hvor mange ganger I løpet av et år at duer kan få babyer. Fordi rede over skiltet 7-11 med Carl Berner det unger stadig vekk og langt utover høsten. Jeg bor på Carl Berner, så dette kommer jeg til å følge opp. altså, det varierer nok. Nå har ikke jeg sjekket duer spesifikt, men sånn, generelt så det mange fugler som får flere kul hvis de får nok mat, så det gode forhold. Og jeg vil tro at til 7-11 så det sannsynligvis ganske gode matforhold for duene. så det nok svaret på det. Småfugler, sånn, de får jo bare unger om våren, fordi da det insekter som de kan gi dem å spise. Mens duer har vel kanskje litt bredere diet enn akkurat det. Og Emil spør, finnes det skikkelig dumme fugler som ødelegger for hele flokken? Det gjør det helt sikkert. Helt sikkert. Har du kommet litt nærmere? Ja, men nå må du bli med og konsultere her lagnavnene. Ja, ja, ja. Ja. Og si, hvis du kan markere et som du føler fortjener litt heder og ære, og en som skal være vinner. Altså, det her var jo fantastisk. det var, hvordan skal man velge det her? Jeg tror... Vi gjør sånn her. Nei, sånn. Jeg markerte en som jeg synes var kul, men det, altså, vi må legge ut noen eksempler I chatten etterpå, tror jeg, for det der var jo en fryd å lese I seg selv. Ok, skal vi kåre noen vinnere? Ja. Og som premier så har vi noen sånne goodie bags.
hvor det går rykter om at det noen bøker oppi. Du klar? Yes. Skal vi starte med lagnavnene? Vi starter med lagnavnene. Vi starter med lagnavnene. Da vil jeg gi litt heder og ære til de tre sjøpølsene. Det synes jeg var veldig fin. Jeg var også veldig glad i Grevlingen Gruff. Lørdag morgen på Tveita var jo en litt original ting. Jeg setter også pris på det nerdete ved et naturlig utvalg. Men jeg tror den som når opp til å vinne lagnavnkonkurransen er The Rumpetrolls. Applaus til rumpetrollene. Det vi ordner vel med noen sending i posten av premien, fordi jeg tror ikke rumpetrollene er her akkurat nå i salen, men det skal vi ordne. Ja. Ja. Hentes i skranken på Realfagsbiblioteket. Ja. Yes. Og så har vi da de som faktisk svarte flest riktige spørsmål. Og jeg kommer til å lese andreplassen først. Det skilles bare ett poeng mellom første og andreplass her. Med 12 poeng på andreplass har vi Fossum! Fossum ser ut som er i virtuelle verden. Det var Anette. Nei, det var Rumpetrolls, ja. Ok, henger litt etter. Facebook-streamen henger hvis noen ganger noen sekunder etter oss live. Ja, gratulerer. Da går vi videre. De som har fått flest poeng har ikke så veldig morsomme lagnavnene, altså, så det var bra vi fikk lest opp noen av lagnavnene. Fordi vinneren heter rett og slett med 13 poeng, er det Maria! Da. Og da må vi egentlig bare takke for quiz. Ja. Dere som har fått premier som er i den virtuelle verden, dere kan kanskje sende en Facebook-melding til Realfagsbiblioteket. Ja. Så kan dere ordne det praktiske. Da sier vi tusen takk for oss, og ja, vi håper dere får en fin kveld. Skal det være noen sånn avslutning, kanskje? Ja. Ja, da skal jeg bare takke for i kveld. Tusen takk til alle forfatterne som har vært på scenen. Tusen takk til publikum her på Realfagsbiblioteket, og tusen takk til alle som så på oss hjemmefra. Og igjen, en ekstra kjempestor takk da, til biblioteket som har arrangert Popvitt for andre gang. Vi håper at det kan bli flere. Så ses vi igjen neste år!